Da ønsker vi igjen velkommen til en ny ettermiddagsrunde med mye moro i Excel. Vi har kommet oss til bolk nummer 3 i vårt kurs, og dagens tema er en funksjon som heter FinRad. FinRad er absolutt det vi nok skal kalle den nest viktigste funksjonen vi skal se på i løpet av høsten. Vi kikket jo forrige gang på funksjonen VIS, som nok må få lov å ta toppen på pallen når det skal plasseres grader av viktighet. Men FinRad kommer som sagt på en god nummer 2. Vi skal se på 5 oppgaver i dag. I den første så skal vi introdusere konseptet FinRad i seg selv. Og etter at vi har introdusert FinRad og sett hva den gjør, så skal vi se at den har en kompis som heter FinKolonne. For kan du den ene, så kan du egentlig også den andre. Så det er veldig greit å få bekreftet det for seg selv, først som sist. Etter det så skal vi skru opp vanskelighetsgraden ganske godt, og vi skal også begynne å se på hvordan FinRad og VIS kan brukes samtidig. Men vi starter med den første oppgaven i dag, og det vi skal lage er egentlig et ganske enkelt skjema for å kunne søke frem i en vareliste. Litt sånn super forenklet versjon av det søkesystemet du kanskje har møtt hvis du står på Clas Ohlson eller i den selvhente avdelingen på IKEA. Du kan punche inn et varenummer, og så får du beskjed om hvilken hylle er det du finner varen, hva koster den, og du kunne fått med opplysninger som hva veier den, hvilke fysiske mål har den, hvilken farge er det, etc. etc. Vi kjører rett over i Excel for å se hvordan vi kan løse dette. Og det vi har fått utlevert, det er altså et ark hvor vi her har anledning til å registrere et varenummer. Og det vi ønsker, det er funksjonalitet som rett og slett kan da slå opp i denne lille, skal vi tørre å si, databasen vår. Det er nok å ta i ganske hardt å kalle det her en database. Men som vi skal se, funksjonen FinRad, den trekker litt veksler på databasefunksjonalitet, hvis vi kan få lov å trekke strikken så langt. Det vi skal få til, det er altså at Excel skal da bruke funksjonen FinRad. Da skal den lete etter det ettallet som vi har lagt inn her. Den skal lete etter det ettallet nedover i radene. Når den finner det ettallet, så skal vi kunne fortelle om vi er på jakt etter det som står i den andre kolonna eller den tredje kolonna, og det skal da vises tilbake i disse cellene. Til å hjelpe oss her, så skal vi bruke funksjonsveiviseren, så jeg klikker på denne FAX, og hvis jeg her søker på Finn, så ser vi at jeg finner noe som heter FinRad. Har du engelsk versjon, så heter dette VLOOKUP. Vertikal lookup heter det på engelsk. Lookup er i hvert fall et databaseord fra gamle dager. Og VLOOKUP, V-en står altså for vertikal, på samme måte da som at i FinRad, radene, man leter jo da nedover i de ulike radene som går nedover. Selv om det er helt klart kolonna som går ned, men den leter altså nedover i radene. Det må være forklaringen på navnevalget. Men jeg velger meg her FinRad. Vi ser at FinRad, den består av 4 ledd. Jeg har en søkeverdi, så kommer det et semikolon.
Da kommer det matrise, semikolon, kolonindeks, semikolon, søkeområde. Og vi husker jo her, semikolonen, det er det som skiller de ulike leddene i denne syntaksen min. Igjen, kolon, det er når du skal angi fra A1 kolon B2. Det blir da en matrise her oppe. Men semikolon, det bruker vi for å skille leddene i syntaks inne i funksjoner. Trykker på OK, og får opp følgende alternativ. Her ser vi altså, jeg skal da kunne legge inn søkeverdi, jeg skal kunne legge inn matrise, jeg skal kunne legge inn kolonindeks, og jeg skal kunne legge inn søkeområde. Søkeverdi, det skal nå bli dette varenummeret som jeg har her oppe. Her kunne jeg også ha lagt inn selvfølgelig bare tallet 1 eller tallet 2, men hvis jeg hadde lagt inn tallet 1 eller tallet 2, så hadde jeg jo låst meg slik at for å få søkt etter da en annen vare enn 2-tallet jeg for eksempel la inn, så måtte jeg ha gått inn i formelen og byttet for å klare å få endret det jeg leter etter. Her så kan jeg også vurdere om jeg kanskje hadde hatt lyst til å navngi denne cella her før jeg klikker på den. Her, det er jo nå ett fett om jeg sier at den skal hete C2. Alternativt så kan jeg gå og så kan jeg navngi den først hvis jeg ønsker det. Da går jeg opp og så kaller jeg den her, den kan jeg kalle for vare. Og skal jeg først begynne å navngi, så kan jeg godt ta hele denne varelista mi hvis jeg ønsker å kalle den det. Vareliste. Så jeg tilbake her igjen, velger meg finrad, og nå om jeg nå velger vare her, spiller jo ingen rolle. Om jeg peker til C2 eller vare, det spiller altså virkelig ingen rolle. Matrisen min, den vil nå da være det området der, som er vareliste. Spørsmålet kolonneindeks, der spør Excel hvor langt til høyre i matrisen står den verdien du ønsker å få returnert. I mitt tilfelle nå så ser vi at varenummeret står på den første kolonna. I den andre kolonna, der står navn på vare. Her ønsker jeg å få ut navn på vare. Ja vel, kolonneindeksen min, den blir da i så fall 2. Søkeområdet, det er helt klart litt mer tricky å få på plass. Det handler om, det er at Excel her spør om, stemmer det at den første kolonna er radene her sortert i stigende rekkefølge? Enten da alfabetisk, numerisk eller kronologisk. I mitt tilfelle så er de helt klart det. Det betyr at siden mine data her er sortert i stigende rekkefølge, så kan jeg her velge å skrive sann, eller jeg kunne strengt tatt la det være utelatt. Vi ser her at, skal jeg få med hele bildet også? Det står altså at sann eller utelatt, det er det samme. Så om jeg skriver sann eller ingenting, det spiller ingen rolle. Men dette her med sann og usann på søkeområdet, det er fort vekk litt vanskeligere enn man gjerne først skulle ha trodd. Senere i kurset så kommer vi tilbake til forskjellen på sann og usann, sånn på ordentlig, hvor vi skal grave oss skikkelig ned i hva som er forskjellen. Og inntil vi kommer dit, så skal vi nå faktisk da velge å heller skrive usann. Vi skal altså, selv om på en måte så kunne man liksom tenkt at, oi, men det er jo feil, for den er jo sortert stigende. Ja, men det gjør ingenting å skrive usann. Tvert imot så er det sånn at skriver man sann, så sier man på en måte at til Excel her er det bare å lukke øya, tut og kjør, dette her kommer til å gå fint. Skriver man heller usann, så betyr det til Excel at nei, her får du dobbeltsjekke, og det gjør ingenting om Excel dobbeltsjekker i vårt tilfelle. Har du engelsk, så skriver du false i stedet. False er altså det samme som usann på norsk. Motsatt så er jo da på engelsk, hadde man skrevet sann, så er det true på engelsk, eller da sann på norsk. Men her, jeg har norsk versjon, jeg legger inn usann. Og her så ser vi jo at jeg får opp verdien skrue. Ok, varen min er altså skrue, og jeg ser at hvis jeg bytter det med et totall, så får jeg det til å bli mutter i stedet.
Nå ønsker jeg selvfølgelig å dra dette her et hakk ned, sånn at jeg kan finne ut hva koster en skrue. Jeg ønsker jo her å få frem prisen 4. Og tar jeg nå tak i den her og drar et hakk ned, så ser vi at vare er låst av, som nå et navngitt område hos meg. Vareliste et navngitt område. Det totallet, ja, det jo bare da en henvisning til tallet 2. Drar jeg den nå et hakk ned, så står det altså skrue en gang til, og forklaringen på det nettopp det totallet. Når jeg har dratt den ned, så har jo totallet også blitt stående. Her jeg på jakt etter det som står i den tredje kolonna. Så jeg må bytte ut totallet mitt med tretall. Og vips, da får jeg 5 pris i stedet. Her kan jeg altså da velge at jeg heller ønsker å finne vare nummer 4. Og ser at det beslag, og det koster 3 kroner. Når man lager regnark som andre skal bruke, så kommer man veldig fort til å merke at det gamle jungelordet om at du aldri skal overvurdere brukeren din, det stemmer, rett og slett. Du kommer til å bli sjokkert over hvor mye rart brukerne dine kan finne på å gjøre, og for å kontre det brukerne har anledning til å gjøre, så kan du bruke noe som heter datavalidering. Datavalidering, det handler altså om at du kan få lov å sette restriksjoner på hva som skal være tillatt å legge inn i en celle. Den gamle analoge versjonen av det her, for å trekke en sammenligning, det hadde jo vært at hvis du skulle, i hvert fall da jeg var liten, så kunne man melde seg inn i Donald-klubben og slike ting. Da sto det gjerne på dette, den siden av bladet man kunne klippe ut for å skulle sende inn til, var vel hjemme Mortensen eller noe sånt nå, som hadde Donald Duck. Der kunne man fylle ut av hva man het, og så måtte man selvfølgelig få hjelp av mamma og pappa. Og så sto det typisk fødselsdato, og så var det laget 6 små rubrikker hvor du kunne putte inn noen verdier, og så sto det typisk DDMMOO. Og DDMMOO og 6 ruter hvor du kunne putte inn tall, ja, det altså rett og slett datavalidering. Det var jo så folk skulle da forstå at her putter du inn datoen, måned og år, og i Excel så har vi den samme muligheten, dog mye kraftigere. Hvis man går på fliken som heter data, så møter vi her på noe som heter, det litt tricky hos meg, for jeg har jo så komprimert versjon, men dere finner bortover på knappraden, så finner du et eller annet som heter datavalidering, ser ut som dette. Og åpner du datavalidering, så ser vi at den består av 3 sånne fliker. Vi skal kikke litt på alle. Men vi kan starte med innstillinger, og her ser vi at under innstillinger så kan jeg velge hva det skal være tillatt å legge inn i den cella som nå markert. Jo, alle verdier, det betyr jo at det fritt frem. Her det bare å putte inn akkurat hva du vil. Men hvis jeg setter den til heltall, så får jeg anledning til å si at ja, jeg ønsker kun heltall. Foreslår den mellom. Her kunne jeg sagt at varenummerne mine går jo fra 1 til 5, så det jo klart her at 1 til og med 5. Heltall mellom 1 og 5, ja, det hadde vært en kjempegod løsning, egentlig. Da ville det ikke vært anledning til å putte inn minus 12, det ikke anledning til å putte inn 42, heller ikke 3,5, og hvis noen prøver å skrive spiker som tekst, så vil heller ikke det funke. Vi ser også her at mellom, det finnes mange andre varianter, ikke mellom, lik, ikke lik, større enn, mindre enn. Det her jo egentlig litt sånn varianter av krokodiller, om du vil. Større enn, mindre enn, lik, ikke lik. Vi ser også her at du har anledning til å velge desimaltall. Her kunne man se for seg at hvis dette her var en celle hvor man skulle kunne legge inn for eksempel en rabatt, si at man hadde her et skjema for en gjeng cellere, og disse cellerne skulle ha anledning til å registrere en rabatt, men så skulle det være slik at det bare lov da å legge inn rabatt mellom 0 og 20%. Her kunne man da lagt inn 0 til 0,2 som desimaltall, og på den måten så sørger du for at det maks 20% som tillatt i utgangspunktet. Ikke mellom, ikke lik, etc.
Vi har noe som heter liste, den kommer jeg tilbake til, for det den vi faktisk skal bruke her til slutt. Det mulig å velge dato. Igjen, dato mellom, ikke mellom, større enn, mindre enn, lik og så videre. Her kan du altså sørge for at man må legge inn en gyldig dato. Og med gyldig dato så betyr det at eksempelvis 34. februar, det ikke en gyldig dato. Så tvinger du det til å være en dato, så låser du det faktisk til å være en dato som, finnes på riktig. Her igjen, større enn, mindre enn. Hvis du for eksempel skal ha tak i fødselsdatoen til et menneske, så vil det være veldig lurt å si at det en dato som skal være mindre enn dagen i dag. Minst. Eventuelt dagen i morgen, for den saks skyld. Det betyr altså at folk som ikke født ennå, de får du ikke registrert. Hvorfor det lurt? Jo, fordi at hvis du åpner for at folk skal kunne legge inn fødselsdatoer fremover i tid, så kan det jo være at du har en formel i et senere ledd i modellen din, som da tar utgangspunkt i fødselsdatoen og gjør en eller annen beregning. Og hvis du plutselig da har fått en person inn i lista som født i år 3012, så kan det være at det får katastrofale følgefeil i videre beregninger. Tilsvarende, større enn eller større lik, hvis dette skulle vært et bestillingsskjema for frisørtime eller time på verksted, hva som helst. Det å sørge da for at datoen må være større eller lik dagens dato, veldig smart. Da det altså ikke mulig å bestille frisørtime i forrige uke, det ganske irrelevant. Tilsvarende blir det med klokkeslett. Ber du om at noe skal være klokkeslett, så slipper du at noen legger inn at de bestiller frisørtime klokka 38 på dagen. Jeg vet ikke helt når klokka 38 måtte vært, men det funker altså ikke, og det kan du unngå ved å kreve at det skal være klokkeslett. Tilsvarende her, klokkeslett, for eksempel at du sier at klokkeslettet skal være mellom 9 og 15. Da kan du altså styre at ingen bestiller frisørteam etter klokka 15, hvilket sikkert lurt hvis frisørsalongen din stenger klokka 16. Tekstlengde. Her kan man for eksempel gå inn og si at tekstlengden skal være lik 11 tegn. Dersom dette var en celle hvor du skulle registrere bankkontonummer, fødsels- og personnummer, tilsvarende andre verdier som har en fast lengde, hvor du vet at for eksempel det skal være 7 tegn i et bilnummer, ja, her vil du også kunne styre hvor mange tegn skal det måtte være i en celle. Det her med datavaldering, det høres ofte liksom veldig sånn strengt ut. Uff, liksom du tvinger brukeren til å måtte gjøre akkurat det du vil. Men helt ærlig, det stikk motsatt. Det her akkurat det som mora di sa. Dette til ditt eget beste. Det til det beste for alle brukerne. Det altså mye bedre at hvis en bruker skal registrere noen data i et ark som skal sendes inn til deg for at du skal gjøre et eller annet. Hvis du da tvinger brukeren til å legge inn riktige data, så det mye bedre enn at brukeren for eksempel da kommer i skade for å legge inn et ugyldig bankkontonummer. Legge inn ugyldig bankkontonummer, sende filen til deg, du tar det opp, du begynner å registrere, kommer langt ned i skjema og ser at oi, shit, her det et ugyldig bankkontonummer. Da du nødt for å avbryte hele prosessen, sende det tilbake igjen til brukeren som har fylt ut, vedkommende må fremme alle papirer på nytt, fylle ut riktig bankkontonummer, sende det tilbake til deg, du starter tilbake på startstreken. Masse tid, plunder og heft for alle parter. Utrolig mye enklere løsning. Det hadde vært at brukeren her umiddelbart fikk beskjed om at hei, vet du hva? Dette var ikke et gyldig bankkontonummer. Vær så snill og legge inn et riktig et først som sist. Egendefinert. Her kan du faktisk lage en logikk tilsvarende en viss funksjon for å styre hva som skal være tillatt å legge inn en celle. Den vi skal bruke nå, det den som heter liste. Og ved å lage liste, så kan du få lov å registrere hvilke verdier som skal være tillatt. Her hos meg, siden jeg har norskasjon, så det semikolon som kan skille. Jeg kunne sagt 1, semikolon 2, semikolon 3. Og for sikkert skyld skulle jeg hatt 4 og 5 også, kunne jeg gjort det på den måten her. 1, 2, 3, 4, 5 de gyldige verdiene som skulle vært lov i en liste hos meg. En mye enklere måte å lage liste på enn å sånn semikolon separere det, det at du rett og slett kan henvise til et område hvor de gyldige verdiene ligger.
Jeg kan altså her bare ta tak i markøren, så drar jeg over A9 til A13. Så ser vi jeg får på dollartegn, for det har jeg ikke tenkt å flytte seg. A9 til A13. Merk det er liktegnet først. Du må ha meg lik først i denne kilden. Og når jeg sier at det skal være liste med verdiene fra A9 til A13, så er det altså de verdiene som står her, som er gyldige verdier i den cella. Hvis man i tillegg påser at man har krysset av for rullgardinmeny i celle, ok, da får man en kul liten nedtrekksliste. Og så kan du faktisk velge direkte fra nedtrekksliste hvilken verdi du ønsker at man skal søke frem ved hjelp av finrad. Vi kan se kjapt på de andre alternativene som finnes her også. Vi har noe som heter inndatamelding. Gul lapp. Her er en sånn liten post-it-lapp, rett og slett. Det du skriver på inndatamelding, når den cellen markeres, så dukker det opp som en slags informasjonstekst, hjelpetekst. Her kunne man altså ha skrevet en forklaring, velg et gyldig varenummer fra nedtrekkslisten, eksempelvis. Kan jeg ta bort den huken, og da vises det ikke lenger. Aktiverer og deaktiverer denne gule lappen der. Advarsel om feil. Her kan du styre hvor streng skal valideringen være. Hvis jeg setter den til informasjon og sier OK, så ser vi at hvis jeg nå hadde valgt meg en annen verdi enn det som er gyldig, så får jeg en informasjonsmelding som dette, som sier at du, sorry, dette var ikke i tråd med det vi hadde tenkt at vi skulle få registrert. Er du sikker på at du ønsker å fortsette? Kan man trykke OK her, og så henter man da, prøver å hente vare nummer 8, og får jo feil på det. Men det er lov. Hvis jeg går og velger skrur opp den til advarsel. Leter etter noe som ikke er tillatt, så får jeg en feilmelding som dette. Her blir det jo litt mer en sånn advarsel-type med en varselstrekant. Her kunne man jo absolutt ha sett for seg det der eksempelet med selgerne, som skulle få lov å registrere inntil 20%, at dersom de hadde lagt inn noe over 20%, så hadde det kommet opp en melding som dette som sier «Hei, nå har du lagt inn en større rabatt enn det som egentlig er tillatt. Har du dobbeltsjekket dette med salgsjefen eller en tilsvarende melding?» Og kan man da få lov å si «Ja, nei» eller avbryte «Ja, jeg har kontrollert dette her». Og den siste varianten, den heter «Stopp». Det betyr jo at brukeren ikke får anledning til å legge inn verdier som ikke er tillatt. Her er det forresten også lov å legge inn egen feilmelding. Og litt avhengig av hvem det er som skal bruke arket, om det er kunde, leverandør eller bare en eller annen smurf på kontoret, så kan man jo styre selv hvordan den feilmeldingen da skal utformes med ordlyd og innhold. Du kan altså styre selv hvor streng skal datavalideringen være. Du kan styre feilmeldingen som kommer. Så du står ganske fritt her til å gjøre slik du ønsker. Og akkurat det der med nedtrekksliste, jeg tror på blant de tingene som det er utrolig enkelt å lære seg i Excel, men som gjerne for mange andre fremstår som at man er plutselig blitt guru, så er akkurat nedtrekksliste en av de kulere greiene å beherske. Lett å få til, det ser veldig kult ut. Vi flytter oss videre til oppgave 14, hvor vi skal hikke litt på noen badetemperaturer. I oppgave 14 så skal vi rett og slett lære kompisen til finrad. Vi skal se at det er en funksjon som heter finkolonne. Her så skal det være mulig å velge en badestrand. Det skal være mulig å velge seg en ukedag. Og basert da på hvilken badestrand og hvilken ukedag, så skal vi lete inn i denne matrisen. Her skal vi finne den riktige stranda.
så skal vi gå så mange dager ned som ukedags valget her indikerer. Med andre ord, gresshalmen dag 1, da skal vi finne at det 17 grader. Det skal vises her i den røde cella. I oppgaven så kan jeg godt her også starte med å navngi et par områder. Jeg kan starte med å markere området her, og så sier jeg at det området, det ønsker jeg skal hete strand. Og så markerer jeg hele dette området her, og så kaller jeg det for temp. Det temperaturene mine, som jeg skal kunne slå opp i etterpå. Og så markerer jeg dette området, og det området kaller jeg for ukedag. Og så ser vi her, jeg markerte nå ikke overskriften ukedag, da jeg sa at dette skulle hete ukedag. Og forklaringen på det, det jo at her så ønsker jeg jo at disse ukedagene, det skal være de gyldige verdiene i nedtrekkslista som kommer her. Når jeg nå sier datavalidering, og så sier jeg at her ønsker jeg å tillate liste. Her kan jeg nå enten dra over, så det står er lik ukedag, eller jeg kan trykke på F3, da kommer disse navngitte områdene mine opp. Her kan jeg velge ukedag. Og igjen, F3, det trikset, beklager, det finnes altså ikke på Apple-maskiner. Og du kan bare skrive ukedag, men husk da at du må ha med det er lik-tegnet først. Det viktig at det med. Sørge for at rullgardinmeny i cella krysset av. Bry meg ikke noe om advarsel om feil og så videre nå. Er lik ukedag. Og her så kan jeg da velge fra 1 til 7. Hadde jeg, da jeg sa at dette området skulle hete ukedag, hadde jeg her tatt med overskriften også, så ville jo det første alternativet her ikke vært 1. Da ville jo det første alternativet vært ordet ukedag. Det skal ikke være lov å velge ukedag på ukedag. Ukedag er 1 til 7. Hverken mer eller mindre. Tilsvarende her på strand, så ønsker jeg å ha verdiene strand. Ok, det betyr at her kan jeg da velge meg badestrand. Og jeg kan velge meg ukedag, og så skal jeg lage en formel som faktisk da henter ut den viktige temperaturen i vannet på gresshalmen dag 1. For å få til det, så kan jeg bruke en funksjon som heter finn kolonne. Og finn kolonne, vi ser at finn kolonne har syntaksen søkeverdi matrise, og så står det radindeks søkeområde. Det jo altså akkurat det samme som det vi hadde på finn rad, søkeverdi matrise. Det bare at mens finn rad har en kolonneindeks, og kolonneindeksen i finn rad, husker vi, den sa jo hvor langt til høyre skulle du gå for å få tak i navnet på varen, eller pris på varen, eller hva det skulle være. Så sier jo finn kolonne i stedet radindeks, den spør altså hvor langt ned står det du på jakt etter. Med andre ord, mens finn rad, så kunne jeg lete etter varenummerne nedover i lista, og så fikk jeg returnert noe som stod til høyre for varenummeret. Så skal jeg i dette tilfellet kunne lete etter en badestrand, og så skal jeg kunne få returnert noe som står så langt ned under den badestranden. Det det jeg kan bruke finn kolonne til. Så finn kolonne og finn rad, de fungerer helt likt. Forskjellen er da bare at finn rad, den leter, da løter man nedover, finner noe til høyre, mens finn kolonne, da det bortover, og så returnerer noe som står nedover. Og som det blir spurt om, hva heter finn kolonne på engelsk? Vi var enige om at finn rad het V-lookup, da blir det altså H-lookup på engelsk for finn kolonne. For den kjører altså horisontalt først, og returnerer noe som står under. Så H-lookup og V-lookup, det finn rad, og det finn kolonne. Jeg velger meg finn kolonne, og formelen jeg kan lage for å få til det her, jo, det jeg leter etter, det jo badestranda som står i B2. Matrisen min, det det området som jeg kalte temp, altså det området der. Der ser vi da kommer temp inn. Så kommer det som litt bitte grann tricky i oppgaven, og det det med radindeks.
Radindex spør jo nå, om kan vi se for oss at jeg leter etter Gressholmen, han finner da Gressholmen her, og så spør jeg, hvor langt ned på den kolonna det jeg skal? Til hvilken rad skal jeg? Jo, jeg har jo fått ukedag nummer 1, og så teller jeg at jo, Gressholmen selv, det jo den første raden. Ukedag 1, det rad nummer 2. Så svaret her, det blir i utgangspunktet 2. Det det riktige svaret. Vi ser det at skulle jeg ha tak i ukedag nummer 7, så ville det altså blitt 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Hadde jeg puttet inn radindeks 8 nå, så får jeg 20, for det det som står på den 8. raden. Problemet, det jo bare at jeg ønsker ikke å legge inn hverken et 2-tall eller et 8-tall. For legger jeg inn et 2-tall, så har jeg jo låst meg til at jeg alltid finner dag 1. Jeg ønsker jo her å lage et eller annet som dynamisk, slik at når du velger en annen ukedag her, så skal du automatisk finne riktig temperatur på respektive dato eller respektive ukedag, som det man har valgt. Og da kommer jo trikset. Ukedagen, den står jo her, angitt som et tall. Siden jeg vet at overskriften min, den teller jo som 1. Hvis jeg sier nå 1 pluss ukedagen i B3. Jeg vet jo at hvis du velger ukedag 7, skal du altså dit, ja, da jo det den 8. raden. 1 pluss 7, det blir 8. I det tilfellet her, så jeg på jakt etter den første ukedagen. Ja, den første ukedagen, da skal svaret bli 2, altså 1 pluss 1. Så det ett-tallet der, det rett og slett overskriften. Overskriften teller som 1, og siden overskriften teller som 1, så har jeg med den da bare som et rent ett-tall, og så plusser jeg på så mange dager som man vil ha ukedager. Søkeområdet, nok en gang, det kjører jeg som usann. Da ser vi her kommer jeg til å få 17. Ok, og hvis jeg nå da velger meg for eksempel 7, så ser vi at den blir jo da lik 1 pluss 7 som 8. Ja, det altså den 8. raden, da får jeg returnert 20. Så det viktige her, det altså å få med seg at når det står 1 pluss B3, den eneren, det fordi at overskriften teller som 1. Overskriften teller 1, derfor har jeg med 1 pluss, for da kan jeg nemlig dynamisk styre hvor langt nedover i lista jeg ønsker å gå. Den utfordringen hadde vi ikke i første oppgave, da låste jeg meg jo til at jeg ville hente navn, og så ville jeg hente pris på vare. Jeg låste meg til 2 og 3. Her ønsker jeg at den skal være dynamisk, ja, og da slår jeg opp det på ukedag. Men siden overskriften teller 1, så må jeg plusse på 1 først. En greie til, som vi skal drodle litt med før vi tar pausen, det jo det der med hvilke områder man egentlig valgte å navngi. I oppgaven her med badetemperaturer så vi jo at akkurat selve navnet på badestrand, den døpte jeg jo til strand. Og det var jo bare fordi at det ønsket jeg å få som nedtrekksliste her oppe i B2. Tilsvarende som at akkurat ukedagene, igjen uten overskriften, det var de verdiene som jeg skulle kunne få på nedtrekksliste her. Men da jeg markerte området og kalte området for temp, det som var liksom databasen min, det området jeg skulle slå opp i, så valgte jeg jo området fra og med Gressholmen og helt ned til og med Langøyene. Kan jeg godt se det hvordan det så ut i Excel-fylla, ikke sant? Jeg valgte jo dette området. Og da kan du godt si at det området mitt her, det var på en måte overskriftene, og så markerte jeg det området der. Hele det området, hele det blå området, til sammen, det var jo det jeg kalte for temp. Hele det området her, det kalte jeg for temp. Men i den første oppgaven, så gjorde jeg jo ikke det. Der var det jo slik at det området jeg satt navn på, det var jo det området her. Det kalte jeg jo for vareliste, og ikke noe mer enn akkurat det området. Hvorfor hadde jeg ikke med overskriftene her? Og svaret på det at jo, det hadde jeg. Svaret jo at det området her, det var overskriftene i dette tilfellet. Og det området der, det var de dataene jeg gikk inn og hentet data fra.
Her så var det jo vare nummer 1, det var det jeg leter etter, og så sa jeg at jeg ville gå og hente kolonne 2 eller 3. Mens i denne oppgaven så er jo dette blitt overskriften mine, akkurat som at dette er overskriften mine her. Her er det fin rad, her ligger overskriftene nedover, og jeg har jo ikke valgt med disse. Tilsvarende som at her så har jeg jo ikke valgt med ukedagene. Ukedagene er jo ikke overskrift her, akkurat som at vare og pris ikke er overskrift i Finrad-eksempelet, da er det varenummerne som er overskriften. Selv om jeg er helt enig, typisk i vårt hode, så er jo liksom, vi sier overskrift og tenker at den ligger over her, men her må man altså klare å skru sammen hodet sitt og forstå at, ja, men det er varenummeret som er masteren for hver enkelt rad bortover her, akkurat som at det er badestranda som er masteren for det som står nedover her. Og her er altså, dette er overskrifter, mens i dette eksempelet så er det dette som er overskrifter. Selv om jeg er helt enig at dette her også er en form for overskrift, men to typer overskrifter hvis dere er med på tankerekka. Vi skal fortsette med oppgave nummer 15. Og i oppgave 15 så skal vi skru til vanskelighetsgraden et par gode hakk. Og ikke bare det, men vi skal også introdusere et litt sånn halvnytt konsept, måte å gjøre ting på. Vi skal nemlig se at vi får dataene som vi skal bruke i modellen, de ligger i et separat ark. Det oppgaven handler om, det er at vi har en modell. Her ser vi bildet av modellen. Her skal det være mulig å velge en sjåførnummer. Og så har man da i et annet ark, merk altså at det liksom nederste del av bildet her, det er da et annet ark i arbeidsboken. Hele Excel-fila kaller vi arbeidsbok. Dette er da et annet ark. Her ligger det data om de ulike sjåførene. Her er det sjåførnummer, her er det navn på sjåfør, og her er det et kryss for hvilke sertifikater hver enkelt sjåfør er i besittelse av. Vi skal kunne velge en sjåfør fra nettrekksliste. Da skal navn på sjåfør dukke opp her oppe. Og så skal vi kunne liste opp hvilke førerkortklasser den valgte sjåføren er i besittelse av. Det er det vi skal få til. Hvis vi ser det her i Excel-fila, så ser vi altså at her har jeg selve modellen min. Det er her jeg skal lage muligheten for å velge meg en sjåfør. Jeg skal kunne finne navnet på sjåføren, og jeg skal liste opp hvilke førerkort vedkommende har. Men i det arket her, som heter sjåfører, her ligger dataene med liste over alle sjåførene. Og vi skal altså da lage et system som gjør at vi i modellen, så skal jeg slå opp de dataene som ligger inne i dette sjåførarket. Veldig ofte når du kommer ut i den virkelige verden, så er det på den måten her dataene er skrudd sammen. Og det vil ofte også være slik at du får ikke bare ett ark med denne type data, du kan fort få flere ark. Og det kommer vi også veldig tilbake i bolk nummer 11, er det vel? Bolk 11 handler rett og slett utelukkende om det å ha regneark, hvor man har mange ulike ark, hvor man da skal slå det sammen til et stort datasett. Men det som er felles i oppgaver som dette, hvor modellen ligger på en side, og du får denne type, kall det støttedata, metadata, i et eget ark, så er det minst to ting vi bare skal lære oss at vi alltid skal gjøre, og ganske ofte er det tre ting vi skal gjøre. De to tingene som alltid er bankers at du skal gjøre, det er at vi skal formatere det området her som tabell, og vi skal navngi tabell. Det er de to tingene vi alltid skal gjøre. Hvorfor skal vi formatere det som en tabell? Jo, det er fordi at når vi formaterer dette som tabell, da blir det veldig lett å kunne slå opp inn i tabellen fra denne siden her. Og det er en av de tingene vi ikke snakket så mye om da vi lagde tabell forrige gang. Vi snakker altså fremdeles om denne formater som tabell her. Jeg kan godt bare velge den samme blå som jeg pleier å velge. Vi ser her A1 til H31. Ja, det er hele veien ned til dit.
tabellen min, den har overskrifter, ja takk. Da har jeg fått dette til å bli en tabell. Så ser vi her oppe at det står tabellnavn. Og tabellnavn, det det lett å forveksle med navneboksen. De to ikke helt identiske, dog de skummelt like. Det som viktig for oss at vi får satt et navn på tabellen, og grunnen til det at når vi da skal fra modellsiden referere inn i tabellen, at vi skal referere inn i den tabellen som en slags matrise i Finrad, da må vi vite navnet på tabellen. Og da det veldig lurt at tabellen har et navn som du faktisk klarer å huske hva heter, og det også litt fordi at det der F3-trikset vårt, det funker ikke med tabeller, dessverre. Så her, jeg gir den et navn, men igjen, merk at det tabellnavnet jeg går. Det den boksen jeg går i. Jeg går ikke i navneboksen. Jeg kunne her også ha satt navnet selvfølgelig i navneboksen. Det som det skumle da, at noe av den funksjonaliteten vi trenger etterpå, den vil faktisk virke. Noe av det vi skal gjøre, det funker ved at vi har brukt navneboksen, men ikke alt. Og du vil da typisk finne deg en sånn liten limbo hvor du føler at liksom, noe virker og noe virker ikke, og det litt uforklarlig hvorfor. Men typisk så altså forklaringen at man da har satt navnet på tabellen i navneboksen og ikke i tabellnavnboksen. Men her, jeg kaller den for sjåfør, tabell, og trykker enter. Så de to stegene, det det du alltid skal gjøre. Du skal alltid formatere som tabell, og igjen hvilken farge og sånne ting spiller ingen rolle, men formater som tabell, og gi den et ordentlig navn, slik at du klarer å referere til den. Den siste greia du skal gjøre veldig ofte, det i de tilfellene hvor dataene som ligger i den første kolonna her, hvis de skal bli grunnlaget for en nedtrekksliste i modellen, da det en tredje ting du skal gjøre. Vi får oppgaver i løpet av høsten hvor vi skal ha data som dette, hvor det ikke relevant å lage nedtrekksliste for å slå opp verdier. Det kommer vi absolutt til. Men i de tilfellene hvor jeg skal ha en nedtrekksliste her, hvor jeg skal kunne slå opp, liksom jeg skal kunne velge de gyldige sjåførnummerne før jeg skal slå opp verdiene, ja, da den tredje ting jeg skal gjøre her borte. Og den tredje tingen, det at jeg skal navngi akkurat dette området. Jeg skal altså navngi de gyldige verdiene. På samme måte som i sted, så markerte jeg ikke overskriften da jeg holdt på med ukenummerne. Jeg ønsker jo ikke her å markere nå sjåførnummer i tillegg. Hadde jeg markert sjåførnummer og liksom hele kolonnen nedover, det ønsker jeg ikke. Ordet sjåførnummer skal ikke være et gyldig sjåførnummer på nedtrekkslista her. Så jeg sørger for at jeg da velger meg bare dette området, og det et triks i seg selv, hvordan klarer å velge akkurat det området. Hvis jeg setter markøren min akkurat der, litt vanskelig å spotte, men altså mellom A og rad 1, liksom midt sånn på halvveien mellom. Når jeg klikker der, ja, da markerer jeg akkurat det området som definert av tabellen. Hadde jeg stått der og klikket en gang til, så markerer jeg med overskriften. Det skal jeg ikke ha. Men her kan jeg altså alternere ved å klikke flere ganger med å markere med eller uten overskriften. Hvis du klikker helt oppe på A, så markerer du hele veien ned, altså en million rader og litt mer. Det potensiell katastrofe hvis du gjør det. For hvis du markerer hele det området, og nå skal jeg gi dette et område navn. Hvis man gjør det, så vil du potensielt i noen oppgaver kunne risikere at du skal bruke autofyll. Og så vil da autofyll kjøre på en million rader nedover. Har du komplekse nok formler i det du skal gjøre der, så risikerer du at du lager en Excel-fil som så tungrodd at den nesten umulig å åpne. Og det potensielt helt katastrofe på eksamen. Hvis du lager en Excel-fil som sensor, det betyr meg, ikke klarer å åpne fordi du har laget for mye groms i den, ja, da beklager, men da stryker du hvis ikke vi får åpnet filen. Det har ikke skjedd ennå. Jeg har en sånn superkalkulator-kvernemaskin på jobb, som jeg har måttet bruke noen ganger, hvor kandidaters filer har måttet stå over natten for å bli prosessert, men den maskinen har alltid klart å åpne filene til slutt. I hvert fall nok til at jeg klarer å gå inn og slette
dette det rælet som gjør at filen knapt lar seg åpne. Så vi har klart å unngå skaden hittil, men potensielt så det om her markere hele kolonna og navngi, det oppskriften på noe som kan gå veldig galt. Et annet triks, det å bruke tastaturet. Hvis du holder nede shift, hvis du setter markøren i en celle i Excel, så har du også sett at piltastene, så kan du gå opp og ned høyre venstre. Holder du nede shift, så det akkurat som at det lim i den cella der du først sto, og så markerer du rundt fra og med der du sto til og med dit du har pilet deg hen. Et annet triks i Excel, det at hvis du holder nede kontroll mens du trykker på piltast, så hopper markøren helt til neste naturlige stoppested, altså der hvor det en celle hvor ikke det mer innhold til høyre eller under. Står jeg her i A1 og trykker kontrollpil høyre, så ser vi altså at markøren stopper på H. Kontrollpil venstre, den stopper i kolonne A. Kontrollpil ned, den stopper da helt nede på sjåfør nummer 30, for det ikke noe under det. Hvis du kombinerer de to knepene, altså at jeg står nå på sjåfør nummer 1 i A2, og så trykker jeg ned både kontroll og skift samtidig, det klarer du med en finger, i hvert fall på et stasjonært tastatur. Trykk ned begge de to, og så pil ned. Da markerer du hele det området som vi ønsker å navngi i vårt eksempel. Så her, hvilken måte du velger, om du ønsker å bruke kontroll skift pil ned, om du ønsker å klikke ved hjelp av muspekeren din på den måten her, spiller ingen rolle. Begge deler å få markert det riktige området. Det området her, det kaller jeg sjåførnummer. Trykker enter, og merk også her at normalt så vi vant til at når du markerer et område som navngitt, så står det her oppe. Det skjer ikke i det tilfellet her. Hvis man går inn på formler og ser på navnebehandling, der man ser de navngitte områdene, så ser vi her at sjåførnummer hos meg nå, den refererer altså til sjåførtabell sjåførnummer. Det betyr at dette her, det et dynamisk område. Hvis du utvider tabellen og legger inn en rad til, med en eller så mange sjåfører du ønsker, så vil altså det området som heter sjåførnummer, det utvider seg. Og det det som også så kult med å her starte med en tabell, når jeg etterpå skal referere inn i den tabellen, med hjelp av den fin raden som jeg skal ha her. Jo, hvis du får flere sjåfører etter hvert, så vil alltid da det området, når det peker inn til denne sjåførtabellen vår, så vil det området utvide seg i takt med at tabellen utvider seg. Så det fungerer faktisk veldig, veldig bra. Da kan jeg gå inn, og så kan jeg sette på datavalideringen min, sånn at jeg får på plass nettrekksliste. Velger meg liste, og sier at det var sjåførnummer. OK. Og da ser vi her, jeg får fra sjåfør 1 til og med 30. Hvis du her har fått ikke 1 som det første alternativet, hvis det første alternativet ditt ordet sjåførnummer, ja, da har du altså hatt med overskriften da du satt navn på den sjåførnummerområdet. Og det altså feil. Det skal ikke være mulig å velge sjåførnummer som det første alternativet. Og nå har jeg jo da valgt en sjåfør. Jeg kan se at jeg klarer å hente frem navnet på den sjåføren. Det blir en fin rad hvor jeg leter etter det som står i B2. Matrisen min, og her kommer trikset. Vi så det at når jeg trykker F3 så kommer det ikke noe sjåførtabell. Navngitte tabeller, de dukker ikke opp her. Det hvorfor det viktig å faktisk vite hva tabellen din heter. I stedet for bare å operere med tabell 2, 3, 4. Igjen, det funker sikkert i de superenkle oppgavene vi har her, men allerede i løpet av noen uker så skal vi ha både tabell 1 og 2 og 3. Da det ordentlig uryddig å operere på den måten. Så det å ha ordentlig gode navn i stedet, det lurt. Men her, jeg kan altså skrive inn sjåførtabell manuelt på tastaturet. Og da ser vi at han slår opp inn i sjåførtabellen. Kolonneindeks, hvor langt til høyre står det jeg på jakt etter? Jeg på jakt etter navnet på personen. Supertriks her, hvis jeg klikker på sjåførtabell, så ser vi at
Da vises matrisen min bak, så at jeg kan se hva det jeg holder på med. 1, 2, andre kolonna, der står navnene. Da ser vi her, jeg kommer til å få her Våge som svar. Søkeområde, usann. Ok, jeg har klart å få tak i navnet på den første sjåføren, eller den tredje, eller den åttende. Alt avhengig av hva jeg måtte ønske å få på. Her kan vi sikkert også sette på noen farger, hvis vi har lyst til det. Og de som har mer lyst til å ta en pause, synes jeg fortjener det. Så jeg tenker vi setter en sånn liten strek her. Og så løper alle på toalettet, eller i kjøleskapet, eller der det nødvendig. Og så fortsetter vi klokken 18.30. Så vi tar 10 minutter pause, og så fortsetter vi 18.30.
Vi gjør klart til å rulle videre med førekort oppgaven. Vi kom jo så langt I sted at vi altså fikk tatt arket vårt med sjåfører. Her har vi formatert som tabell. Vi har gitt tabellen et navn. Veldig viktig at du gjør det I denne tabellnavnet. At du ikke bruker navneboksen. Og det som sagt, fordi at bruker du navneboksen, så det enkelt av de tingene du trenger etterpå. De vil fremdeles virke, men ikke alt. Og da det ofte, har man ikke full kontroll på det, så det vrient å vite liksom, hva funker og hva funker ikke og hvorfor. Og det vanskelig å nøste opp hvor feilen lå igjen. Så noter det kraftig I ryggmargen før som sist. Tabeller skal navngis I tabellnavn. Og til slutt, vi satt et navn på området med sjåførene, slik at det kunne være grunnlaget for nedtrekkslista vår. Og nettopp derfor var det viktig at vi ikke hadde med overskriften I dette tilfellet, fordi at sjåførnummer skal jo ikke være det første alternative valget i nedtrekkslista. Vi fortsetter, og det vi skal lage nå det som litt mer vanskelig. Vi skal klare å liste opp hvilke førekort det faktisk den valgte sjåføren har i lommeboka si. For å starte med noe som ikke funker helt, bare nesten, så ser vi jo at I denne cella her, det på jakt etter. Jeg lurer på nå, sjåfør nummer 1. Har sjåfør nummer 1 A-lappen? I så fall så skal det stå A-motorsykkel her, hvis ikke så skal det være tomt. Det jeg må sjekke da, det jo, ok, sjåfør nummer 1 A-lappen, ja, det jo den cella. Den cella her, C2, den indikerer jo om sjåfør nummer 1 har A-lappen eller ikke. Det et kryss der, tommel opp, da har vedkommende A-lappen. Det tomt der? Nei, da har vi ikke A-lappen. Det jeg kan lage her, det jo, ja, hva hvis jeg setter inn da en hvis, som fremdeles heter if på engelsk. Og så sier jeg at, jo, det jeg lurer på, det jo om sjåfør nummer 1 har A-lappen. Hvis det tilfelle, ta gjerne sann og usann først, sånn at du enig med deg selv hva skal være tommel opp og hva tommel ned. Jo, I så fall, hvis dette sant, da skal det stå A-motorsykkel. Jeg gidder ikke å skrive det en gang til, jeg peker jo bare på D6, for der står det motorsykkel allerede. Hvis ikke, så anførsel, anførsel, da blir det en tom tekst. Og det jeg lurer på, det jo, stemmer det at sjåfører C2, merk også måten man skriver det på, sjåfører utropstegn C2, det betyr altså på arket sjåfører, celle C2, og det jo da nettopp den cella der. Jeg lurer på, den sjåfører C2, og her det slik at min påstand at sjåføren har A-lappen, det skal være sant. Så jeg må jo si at, jo, sjåfører C2, den lik X, kan jeg påstå. Merk da X som tekst, så X'en må da ha anførselstegn rundt seg. Så jeg sier at, jo, sjåfører C2, den, der det et kryss. Det min påstand. Hvis det tilfelle, hvis det stemmer, da skal det stå motorsykkel I denne cella. Hvis ikke, så skal det være tomt. Ok, da sto det motorsykkel der. Og så ser jeg jo at hvis jeg tar bort delete, tar bort det krysset, nei, da står det ikke motorsykkel der. Setter jeg krysset tilbake. Kjempeflott, motorsykkel. Det der, det funker jo. Men ikke helt. For hva hvis jeg nå I stedet velger sjåfør nummer 2, Anette? Da står det også motorsykkel. Men hvis jeg går opp og ser her, så ser vi at sjåfør nummer 2 har jo ikke noe kryss på A-lappen. Og ikke bare det, men hvis jeg tar bort krysset på sjåfør nummer 1 nå, ja, da forsvant det jo her. Og la jeg på det krysset igjen, så dukket det opp igjen. Vi ser jo her at den her jo nå koblet mot sjåfør 1. Selv om jeg har valgt sjåfør 2, så jo denne koblet mot sjåfør 1. Det eneren som hele tiden gjelder. Og grunnen til det jo at jeg har sagt sjåfører C2. Ja, sjåfører C2, det jo den cella. Det celle C2 på sjåførerarket. Det funker ikke. Det skalerer ikke, som vi da så flott sier.
Det betyder att ja, det funkar för en chaufför. Men det funkar inte hvis vi har flera chaufförer än bara en. Det jeg däremot trenger I logikken min här, det är ju att chauffören C2 det må jag erstatte med ett annat. Den chauffören C2 där har jag låst mig till den ene cellen. Jag må byta ut chauffören C2 med en eller annen magi som kan checka vilken chaufför som har valt. Gå in I den chaufförtabellen. Leta det som står och det blir då tre hack till höger för A-lappen stod I kolonn C så det blir en tredje kolonn. Så jag ska alltså leta I den tredje kolonn. Och så ska jag checka då om det är ett kryss. Den magin som gör att jag kan slå upp ett chaufförnummer, gå in I chaufförtabellen, gå tre hack till höger. Ja, den heter Finrad. Jag måste alltså byta ut chaufför C2 med en fin rad. Da tenkte jeg skulle begynne helt på nytt, så at vi kan se hvordan vi bygger hele sulamitten på en gang. Så jeg tar bort alt, og så starter jeg på nytt. Og vi ser altså her at jeg får et tilfelle hvor jeg får både viss og fin rad på en gang. Men der viss-setningen min, som blir hovedfunksjon, det den som må få stå ytterst. Og det jo fordi at det to mulige utfall. Enten skal det stå motorsykkel, eller så skal det ikke stå noe. Så viss hovedfunksjonen min, den må få lov å være master. Og igjen, det jo den som har de to mulige utfallene, enten skal det stå motorsykkel, eller ingenting. Men I sted så sa jeg bare sjåfører C2 lik X. Ja, det funker ikke. Her må jeg jo også I den logiske testen min, inn med noe litt mer intrikat, jeg må inn med en fin rad. Og hvis man her lærer seg hvordan funksjonsveiviseren fungerer, så ikke det her så veldig vrint å få til allikevel. Her må jeg nok beklage for dere som har Mac. De fleste synes nok at det litt mer utfordrende å klare å bygge det vi her kaller nestede funksjoner, altså funksjoner inni funksjoner. Men dere finner garantert ut av det med litt klikking og prøving og feiling. Grunnkonseptet akkurat det samme som jeg skal vise her. Her så ser vi altså at jeg står med markøren min og blinker på logisk tekst. Og det fordi at det her I logisk test, jeg ønsker nå å få inn en fin rad. Mens den står og blinker, så kan jeg gå bort her hvor vi egentlig finner navneboksen. Men mens jeg inne I funksjonsveiviseren, så får navneboksen en litt annen funksjon. Nå blir den en mulighet til å legge inn flere funksjoner. Her ser vi viss dukker opp, men hvis jeg tar den nedtrekkslista, så får jeg jo de sist brukte funksjonene mine, og her kan jeg velge fin raden. Hvis den funksjonen jeg skulle ha tak I ikke sto her, så kunne jeg valgt flere funksjoner, og startet liksom fra scratch og lete da etter en funksjon, det trenger jeg ikke nå. Jeg kan velge fin raden. Og når jeg klikker på fin rad, så ser vi først og fremst her oppe, hva skjer her på formelinja? Jo, her så ser vi at fin rad på vei til da å bli en del av en vissetning, Her så får vi en sånn grafisk liten feilgreie. Den har forfulgt oss I mange herrens år. Gudene må vite når de klarer å fikse dette her. Men det som også kult nå, det når jeg ser oppe på formelinja. Hvis jeg nå klikker der det står viss, så ser vi at det akkurat som at funksjonsveiviseren liksom tar et steg bakover, zoomer ut og ser på hele vissetningen. Her ser jeg logisk test sann usann. Jeg ser at jeg på tur til å lage en fin rad som logisk test. Her står det ugyldig. Det betyr at den ikke gyldig enda. Ikke sant? Jeg ikke klar til å trykke på OK. Dette ikke ferdig. Og hvis jeg nå klikker på fin rad, så det akkurat som at funksjonsaviseren zoomer inn til fin radsetningen min. Nå forresten grafikken blitt riktig, så det jo en tommel opp det også. Og her kan jeg nå da, med enkle, relativt enkle grep, konsentrere meg da om fin radsetningen min alene. Og det det her som så utrolig bra med funksjonsveiviseren. Dette at du kan klikke oppe på formlinja, og så kan du hoppe mellom de ulike funksjonene, zoome inn og zoome ut på de funksjonene du trenger å bruke. Nå zoomer jeg inn på finrad, og da skal vi jo se at den finraden ikke så veldig vrien å få til allikevel. Hva det jeg leter etter? Jo, jeg leter etter sjåfør nummer 1. Det altså det som står I B2. Matrisen min. Det blir fremdeles... Sjåførtabell, særlig hvis jeg hadde klart å skrive det riktig, og jeg kjente det var en eller annen feil I tastene der.
Kolonneindeks, hvilken kolonne det jeg på jakt etter? Jo, jeg på jakt etter A-lappen, står I kolonne 1, 2, 3, den tredje kolonna. Kolonneindeks 3. Her ser vi jo med en gang. Svaret altså anførsel X, anførsel slutt, teksten X. Det det som står I den cella. Søkeområdet, fremdeles, vi skriver usann eller false, hvis du har engelsk. Så må vi ikke trykke OK. Vi ikke ferdig, så ikke trykke OK. Her derimot hopper jeg tilbake til vissetningen min. Og så ser vi her at jeg får en, sånn, en feilmelding her. Det står verdi, og det jo fordi at fin rad, den returnerer da et kryss. Og da det slik at en viss, en logisk test I en vissetning, det da et spørsmål som forventer å få en tommel opp eller en tommel ned. Her skal det bare altså være sann eller usann, en eller null. Altså, det ikke noe, kryss ikke et gyldig svar. Her kan du bare ha ja-nei-svar. Og vi ser at den fin raden, den returnerer et kryss. Ja, sorry, viss skjønner ikke at kryss betyr ja. For at vi skal fortelle logisk test at kryss ja, så må jeg gå inn og gjøre egentlig akkurat det samme som jeg begynte med. I stedet så la jeg inn at sjåfører C2 lik X. Ja, jeg må gjøre det samme nå. Jeg må si at hele den fin raden, den kommer til å returnere X. Og det ser vi jo, det jo det den gjør. Den returnerer en X. Så hvis jeg da sier at det her kommer til å returnere en X, ja, hvis det tilfelle, ja, da skal det stå motorsykkel. Hvis ikke, så skal det være tomt. Det de to utfallene. Ok, da står det plutselig motorsykkel. Tar jeg bort A-lappen, står det ikke lenger motorsykkel. Legger på X. Motorsykkel tilbake. Og bytter jeg til sjåfør 2, så det faktisk ikke noen motorsykkel som står der. For nå sørger jeg for at I stedet bare for å lete slavisk I den ene cella, så sørger jeg for at formelen min går inn og identifiserer først hvilken sjåfør det. Så går jeg inn I sjåførtabellen, sjekker I kolonna for A-lappen, og så ser jeg om den returnerer X på respektive sjåfør. Det hele logikken. Så ønsker jeg selvfølgelig å bruke autofyll nedover. Da må jeg sjekke hva skal jeg låse av. Vi ser jo her jeg refererer til B2. Den peker dit. Når jeg drar dette nedover, så kommer ikke B2 til å flytte seg. Den må jeg låse av med dollartegn. Kunne selvfølgelig ha navngitt nå, men vi kan godt ta eksempelet med dollartegn. Veldig greit å få repetert alle varianter. Sjåførtabell, navngitt område. D6, det peker her til motorsykkel. Når jeg drar den et takk ned, så ønsker jeg at den skal følge meg et takk ned, slik at det står personbil her, hvis du har personbillappen. Så D6, den låser jeg ikke. Autofyll hele veien ned, og jeg konstaterer at sjåfør nummer 1 til synlatende har alle sertifikater. Men det stemmer jo ikke. Han har jo bare A-lappen og ikke noe mer. Og ikke bare det, men jeg ser at hvis jeg tar bort A-lappen her, ja, da røyk alle sertifikatene, eller alle bokstavene I sertifikatet her. Og jeg helt enig, sånn funker det. Altså, hvis herr Våge sitter på denne motorsykkelen som han har sertifikat til, og han blåser over Hardangervidda I 180 km I timen, og han blir tatt av onkel, ja, jøss, da ryker jo alle de bokstavene han måtte ha, helt sikkert. Men sånn skal det jo ikke funke hos oss. Hadde han blitt tatt av onkel I 180, så måtte vi ha markert hele veien bort, og så trykket på delete og tatt bort alle bokstavene fra sertifikans hans. Det skal ikke være slik at A-lappen alene styrer hele alfabetet. Sånn kan det ikke være. Og feilen igjen, det den samme som der vi begynte, det det tretallet vårt. Det tretallet, det sier jo at vi skal lete I kolonne 1, 2, 3, og vi ser jo her at det tretallet, det står statisk hele veien nedover. Hele veien så står jeg inn med tretall, hele veien så sjekker jeg A-lappen. Det jeg må bytte her jo siden jeg nå kommer til personbil, så må jeg jo bytte ut det tretallet med et firetall. For det firetallet, det leter jo da her borte, da leter jeg på B-lappen. Sånn fortsetter jeg. Det blir 5, og det blir 6, og det blir 7, og det blir 8. Da ser vi plutselig at nå kunne jeg valgt sjåfør nummer 2, og da får jeg BET, og det BET. Men det der å sitte og bytte ut 3 med 4 med 5, ok, det funket jo her, for jeg har, det 6 førerkortklasser jeg kan operere med. Det der det klarte jeg å gape over,
Hvis det her hadde vært et system hvor jeg skulle gå 100 rader nedover, eller 3412 for den saks skyld, ikke veldig kult å sitte og bytte 3 med 4 med 5 med 782, og hvertfall når du kommer til 3212, da er det litt kjedelig å sitte og bytte ut det tretallet med et eller annet. Det vi kan gjøre, det er at man her kan bruke en funksjon. Man kan til og med bruke to funksjoner. Og vi kan kikke superkjapt på to kule funksjoner som kan hjelpe oss i dette tilfellet. Den ene, den heter rad. Og hvis jeg skriver er lik rad, det heter altså row på engelsk, R-O-W, row. Rad, hvis jeg sier er lik rad, så ser vi den returnerer radnummeret for en referanse. Trykker jeg på tab, sånn at jeg velger meg rad, så sier den parentes start, og jeg avslutter med parentes slutt. Vi ser altså at rad er en funksjon som ikke trenger å ta et eneste argument. Jeg trenger ikke å putte noe inn. Og jeg får svaret 2, fordi at jeg står på rad nummer 2. Jeg trenger altså ikke å putte noe inn. Jeg må ha med parentes start slutt. Og det er fordi at syntaksen til alle funksjoner er at de skal ha parentes start slutt, men jeg trenger ikke å putte noe inni. Og hvis jeg bruker autofyll på den, så blir det 3 og 4, for her er jeg på rad 4. Og drar jeg den til høyre, så er jeg fortsatt på rad 2. Den returnerer 2. Det jeg også kan gjøre, det er hvis jeg her hadde sagt rad, og så refererer jeg til en celle. Hvis jeg for eksempel refererer til D6, jeg sier altså rad D6. Vi ser da at i eksempelet her så refererte jeg ikke til noe, da fikk jeg rad 2. Her refererer jeg til D6. Da får jeg et 6-tall, fordi at D6 står på den 6. raden. Drar jeg autofyll nedover nå, 7 og 8, og det er jo fordi at jeg har ikke låst av D6, så den flytter seg til D7, og den flytter seg til D8. Og igjen drar jeg den til høyre, så vil jo den da gå til E6, men det er fremdeles den 6. raden. Jeg står igjen med rad 6. Så har jeg en funksjon som heter kolonne. Og kolonne, den responderer med tallet 2, fordi jeg står på kolonne B, som er den andre kolonna. Drar jeg den til høyre, så vil den svare 3 og 4, fordi jeg står på den fjerde kolonna. Drar jeg den et takt ned, så responderer den fremdeles med 2, for jeg fortsatt er på den andre kolonna. Putter jeg her inn en referanse, jeg kan for eksempel peke nok en gang på D6, men her så får jeg svare 4, fordi D6 peker jo til en celle som er på den fjerde kolonna. Drar jeg den til høyre, så vil den fortsette til 5 og 6, for det blir E6 og F6. Og hadde jeg dratt den et takt ned, så står jeg fortsatt på 4, for jeg refererer til D7, og kolonna til D7 er fortsatt D, som er den fjerde kolonna. Ok, det var jo kult, men hvordan henger det sammen med eksempelet vårt her? Jo, det henger sammen på følgende måte. Det tretallet der, det er jo i praksis hardkodet. Når jeg trekker nedover, så blir det tretallet stående som et tretall. Det jeg ønsker, det er jo at det tretallet, det skulle gjerne bli erstattet med et eller annet som blir til et firetall når jeg trekker nedover. Ja, hvis jeg da putter inn funksjonen rad, så ser vi jo at hvis jeg putter inn funksjonen rad her, så svarer funksjonen rad med at jeg står på den 6. raden, så jeg får et 6-tall. Jeg var jo på jakt etter et 3-tall til å begynne med, så her kan jeg jo enten putte inn noe så dumt som minus 3, så får jeg det til å bli et 3-tall. Det var en løsning. Når jeg trekker den ned, så vil jo rad bli til 4 minus 3 er lik... Nei, sorry, raden vil bli til 7, for jeg kommer da til den 7. raden. Minus 3 er lik 4. Og da har jeg altså fått det tallet til å øke til 4 ved at jeg dro nedover. Den andre varianten her, i stedet for at det er minus 3, det er jo at jeg da bare peker på en celle direkte. Og igjen, jeg er på jakt etter en celle som gir meg et 3-tall. Så hvis jeg her peker da på B3, så ser vi at B3, den vil returnere et 3-tall, fordi at raden til B3, det er 3. Og når jeg trekker den et takt ned, så vil jeg jo da referere til B4, for jeg låser jo ikke av B3, jeg lar den stå relativ. Så når jeg drar et takt ned, så vil B3 bli til B4, og jeg får et 4-tall tilbake. Og når jeg kommer til personbil, så er jo det den fjerde kolonna, så da skal tallet bli 4. Ok, så her kan jeg altså bare ta tak i dette, trekke ned, og det virker med en gang. Her ser vi jo alt det er gjort om til radfunksjonen.
Og her kan jeg da velge meg en vilkårlig sjåfør. Og så ser vi at sjåfør nummer 6 hadde annen vær, for å si det enkelt. Så det trikset med rad og kolonne, utrolig snedig i det øyeblikket du har behov for at en ellers statisk tallverdi skal øke når du drar enten nedover eller til høyre. Og ser også i løsningsforslagene så finnes begge. Her er det lagt inn varianten med rad, mens den forslag 1, der er det hardkodet med tall. Begge deler virker like bra når det er 6 sertifikater, men det er klart at varianten med rad den funker veldig mye bedre hvis det hadde vært 100 eller 3000 rader nedover. Vi beveger oss til oppgave 16. Og i oppgave 16 så skal vi se på en, må vel ærlig vedgå, ganske kjedelig oppgave som sådan, men den får frem budskapet, så den funker bra. Vi er tilbake i timelistenes verden. Vi kan vel ikke gjerne se det i Excel egentlig. Vi har noen ansatte, de har jobbet på en ukedag, og de har jobbet et gitt antall timer, og så skal dette her fungere slik at dersom den ansatte har jobbet på en søndag, hvor da søndag i dette tilfellet er ukedag 7, ja, hvis du har jobbet på en søndag, da skal det stå ja i kolonnen for overtid. I tillegg så er det slik at hvis du har jobbet mer enn 7,5 time, ja, da skal du også få overtid. Så det er altså slik at hvis du enten har jobbet på en søndag, eller du har jobbet mer enn 7,5 time, ja, da skal det stå ja på overtid. Tilleggstid derimot, da er det slik at da må du ha jobbet mer enn 7,5 time på en søndag. Da må altså begge deler inntreffe for at du skal få godskrevet tilleggstid. Vi starter her med å formatere som tabell. Og det oppgaven altså skal prøve å vise, det er jo rett og slett at her får jeg en bisetning hvor jeg har mer enn et spørsmål. Hittil så har vi spurt om én ting. Stemmer det at solgte boller var større enn salgsmålet? Stemmer det at saldoen var større enn grensebeløpet for å få høy rente? Etc. Her er det plutselig to spørsmål på en gang. Og for å få til to spørsmål på en gang, så skal vi se at vi kan utvide den logiske prøven i en viss setning ved hjelp av to funksjoner som heter og eller. Og vi starter med å sette inn en vissetning. Og så kan vi jo nok en gang bli enige om hva som er tommel opp og tommel nedsvaret, og det der med tommel opp og nedsvar er om mulig enda viktigere når vi starter med å ha flere logiske prøver. For her er det jo viktig at, skal vi si, de logiske prøvene, vi må på en måte samordne liksom krokodillene her, slik at når jeg nå får to logiske prøver, så må på en måte ja-svaret peke den samme veien. Begge deler må slå ut i at tommel opp er lik ja. Jeg kan ikke ha slik at den ene logiske prøven ser en vei, og den andre logiske prøven ser den andre veien. Det går feil. De må på en måte være samkjørt. Og da er det jo enda viktigere at du har klart for deg hva er ja og hva er nei i eksempelet. Her er det veldig lett, for ja er ja og usann er nei. Så greit var det. Men logisk test. Markøren min står og blinker på logisk test, og jeg skal nå kunne sette inn to logiske prøver. Spørsmålet er, skal jeg bruke og, eller skal jeg bruke denne eller? Her må man bare stoppe opp, og så må man tenke litt, og hvis jeg prøver da liksom tenke høyt for meg selv. Ok, hva er det som skal være kriteriet for å få overtid? Jo, det er jo at enten så skal jeg ha jobbet på en søndag, eller, og stikkordet er altså da eller med to streker under, eller jeg må ha jobbet mer enn 7,5 time. Ok, da er det altså funksjonen eller jeg skal ha,
står og blinker på logisk test, går opp her borte, må jeg velge meg flere funksjoner. Da ser vi funksjonsveiviseren rykker tilbake til start. Jeg kan søke frem eller, den heter altså OR på engelsk. Lette frem funksjonen eller, og den ser vi har syntaksen logisk 1 semikolon, logisk 2 semikolon, prikk, prikk, prikk. Når det så prikk, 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 så betyr det at om ikke du kan ha uendelig antall logiske prøver, så kan du ha veldig mange. 255 mener jeg husker at det er totalen. Jeg kan aldri huske noen gang i mitt liv å ha laget et tosiffret antall logiske prøver. Det er sikkert noen som har klart å få til det, men stort sett så holder det lenge med en 2, 3, 4. Logisk 1, logisk 2. Jeg trykker på OK. Og så ser vi at jeg får opp logisk 1, logisk 2. Når jeg trykker på logisk 2, så kom logisk 3. Trykker jeg på den, så får jeg 4. Trykker jeg på den, så ser vi denne grafiske feilen dukker opp fremdeles. Og her kan jeg spole meg da helt ned til 255, er det den går til med litt denne grafiske greia. Men jeg klarer meg lenge med 1 og 2, og det jeg lurer på, hva er det jeg lurer på? Jo, jeg lurer på, har du jobbet på en søndag? Ok, jeg lurer da på, stemmer det at ukedag er lik 7? Det er det første jeg lurer på. Det andre jeg lurer på, jobbet du mer enn 7,5 time? Ok, timer større enn 7,5. Det er ikke å få med større. Vi prøver igjen. Der, større enn 7,5. Og vi ser altså her på formlinja, så har funksjonsveiviseren klart å hjelpe meg med støttehjulene som jeg trenger. Her har jeg altså fått på hvis eller, og så inni parentes så kommer da den logiske prøve nummer 1, semikolon logisk prøve nummer 2. Og hver av de logiske prøvene er jo egentlig helt rett frem. Det er ikke noe hokus pokus med dem, det er bare at de puttes inn i en sånn eller-funksjon. Ukedag lik 7, timer større enn 7,5. Går jeg tilbake til visten min, og her hadde jeg ikke trengt det, jeg kunne trykket på OK, men er man litt sånn nybegynner, så er det veldig lurt å gå tilbake til den ytterste funksjonen, for å konstatere at ting ser bra ut hele veien nedover, har ikke fått noen stygge feilmeldinger. Og da ser vi altså at ja, hvis eller, ukedag 7, time større enn 7,5, i så fall tommel opp, hvis ikke tommel ned. OK, og da ser vi at nei, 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 men der fikk jeg ja, der fikk jeg ja, der fikk jeg ja. Og her ser vi jo time større enn 7,5, ukedag 7, etc. Så har jeg tilleggstid som jeg også skal ha kontroll på, og her er jeg på jakt etter tilfellene hvor ukedagen er lik 7, og timene er større enn 7,5. Dette kommer til å bli helt likt, så jeg begynner med en viss. Det blir ja, og det blir nei. Men, en liten forskjell. Og på overtid så holdt det jo at du enten hadde jobbet på søndag, eller at du hadde jobbet mer enn 7,5 time. Men på tilleggstid her, så skal jo begge deler inntreffe. Du må både ha jobbet på en søndag, og du må ha jobbet mer enn 7,5 time. Stikkordet er altså og. Står og blinker i logisk test, går opp, velger meg flere funksjoner. Da velger jeg flere funksjoner, søker etter funksjonen og. Og det ser vi jo, det var jo et fryktelig dårlig eksempel å søke på. Den klarte ikke å finne funksjonen og. Men blant de logiske funksjonene finner du både eller, og du finner og. Og den heter altså and på engelsk, A-N-D, and. Og igjen, og, den har jo akkurat samme syntaks. Her er det logisk 1, logisk 2, prikk, prikk, prikk. Artig nok så skal jeg stille akkurat de samme to logiske prøvene. Ukedag lik 7. Timer større enn 7,5. Og det er ikke større lik. 7,5 time gir deg ikke tilleggstid. Du må jobbe mer enn 7,5 time. Går tilbake til vissetningen. Konstaterer at ting ser bra ut. OK. Og da ser vi at jeg fikk ett tilfelle her, hvor jeg faktisk da har jobbet på en søndag, og jeg har jobbet 9 timer, og da får jeg ja på begge. Det som derimot er mest spennende her, det er jo å se på en av de hvor jeg har fått ja og jeg har fått nei. Og så kan vi gå inn i funksjonsveiviseren og konstatere hvordan det her egentlig hang sammen. Og her så ser vi jo at
Bare for å liksom presisere det også enda tydeligere. Her, hvis eller ukedag og så videre, hvis man ser på de to funksjonene, eller formlene som jeg har laget på overtid og tilleggstid, de er helt identiske. Helt identisk formel. Eneste forskjellen er at her bruker jeg eller, og her bruker jeg og. Og hvorfor gir da og eller forskjellige utslag? Jo, og her kan jeg gå inn på eller-funksjonen min, og så ser vi at her så spør den, ukedag lik 7. Nei, ukedagen er jo 4, så det er ikke sant. Timer større enn 7,5, ja, den er 8, ok, det er sant. Ja vel, eller-funksjonen min får altså da svarene usann og sann, og siden dette er en eller-funksjon, så spør den, stemmer det at den, eller liksom 3, 4, 5, etc., stemmer det at den eller den er sann? Og hvis en av de logiske prøvene er sanne, så svarer den sann. Det eneste vissetningen ser, det er at den fikk en sann, ikke sant? Eller returnerer med to streker under sann tilbake. Vissetningen ser en tommel opp, og jeg får ja. Hvis jeg derimot går inn her, og så ser jeg på der hvor jeg bruker og, så sier jo og får jo akkurat de samme svaren tilbake, ukedag lik 7. Nei, den er 4, det stemmer ikke. Timer større enn 7,5, det stemmer. Men og krever altså at både den og eventuelt flere logiske prøver, alle må være sanne. Så lenge en er usann, nei vel, da ble dette usann. Det eneste vissetningen ser, det er en stor feit tommel ned, og du får nei tilbake. Det er forskjellen på og eller. Så og eller, de fungerer til akkurat samme formål, brukes helt lik, identisk syntaks. Eneste forskjellen er at og krever at alle logiske prøver har tommel opp før den gir tommel opp, eller det holder at en av de logiske prøvene har tommel opp før den responderer tilbake med en tommel opp. Vi kan antagelig like gjerne ta en fot i bakken her, før vi tar den siste oppgaven etterpå. Så jeg tenker vi tar en kort pause. Så vi tar pause til 19.10, 10 over 7. Kort pause til 10 over 7.
Vi gjør oss klare for siste oppgave i dag. Vi har fått utlevert noe som skal bli en rabattmodell. Med den oppgaven så pleier det å komme to festlige opplysninger. En god og en dårlig nyhet. Den dårlige nyheten, det at dette her egentlig regnes for å være den vanskeligste oppgaven i kurset. Den gode nyheten jo da det stikk motsatt om du vil. Det betyr at det blir ikke noe vanskeligere enn dette her. Det jo litt godt å vite. Og ja, det stemmer nok egentlig ganske bra. Sant nok så kommer vi nok til oppgaver som man senere i kurset kanskje vil tenke at var muligens enda litt verre, men det her på en måte en oppgave som viser hvor vanskelig det kan bli. Typisk det vanskeligste på eksamen omtrent så vanskelig som det som dukker opp i oppgaven her. Det betyr på ingen måte at hele eksamen bare består av de vanskeligste tingene, for all del. Tvert imot, det masse poeng å hente på å klare å sette fet tekst og tusenskilletegn og farge i en celle. Men noe på eksamen må være vanskelig, og det vanskelige da typisk omtrent så vanskelig som det man møter i denne oppgaven. Og det morsomme med at vi viser det nå allerede i bolk nummer 3, det henger jo sammen med denne fremdriftskurven vår, ved at vi viser ganske mye og vanskelige ting nå med en gang, så håper vi jo at man da skal kunne få mye større grad av repetisjonsfølelse underveis. Det jo ikke slik at hvis du synes det vi skal vise nå veldig vanskelig, så det ingen grunn til å løpe i seng og ta med seg snørrtørklene og gråte sine modige tårer. Det ikke meningen. Det her tvert imot, det meningen at dette skal være litt vanskelig, men her skal vi altså vise hvor langt vi skal klare å komme i løpet av høsten. Og her det et godt eksempel på hva vi kan få til både med viss og fin rad, og disse og eller på en og samme gang. Hvis vi flytter oss over i Excel-arket, så det altså slik at her har vi fått en kundeliste. Vi har fått en vareliste. Vi skal lage et bestillingsskjema hvor det skal være mulig å velge et kundenummer. Basert på det kundenummeret man legger inn, så skal vi vise hva heter kunden og hvilken kundegruppe kunden i. Det ser vi, det finner vi her oppe fra kundelista. Det skal være mulig å legge inn et gitt antall varer i dette bestillingsskjemaet. Man skal kunne velge seg et varenummer. Greit nok her, det bare plass til 3 varer. Det jo en helt åpenbar begrensning, men noe må vi få til av hensyn til oppgaven, og det passer så fint med 3, sånn for å få plass på arket vårt. Og skulle du gjort dette i den virkelige verden, så hadde du selvfølgelig åpnet på flere rader. Prinsippet blir jo helt klart det samme. Så lenge du klarer å lage rad nummer 1, resten vil være autofyll nedover, så du kan lage så mange rader nedover du måtte ønske. Men i hvert fall, her skal man kunne legge inn et antall. Du skal kunne velge deg et varenummer. Da skal vi opp i varelista og finne ut hva heter den varen. Hva koster den varen per stykk? Så kommer det som vanskelig, og virkelig vanskelig. Og det jo at kunder som i kundegruppe 1, de får rabatt dersom det krysset av for rabatt på den valgte varen her oppe i varelista. Og så skal vi regne ut en total per varelinje. Vi skal summere det, vi skal legge på moms, og vi skal finne ut hva du må betale i kassa eller på faktura, alt avhengig av hvordan pengene skal inn. Det sier ikke oppgaven noe om. Det første vi begynner med her, det å navngi en god del områder. Og de første områdene jeg kan starte med å navngi, det jo å markere her kundenummerne. Kaller det for kundenummer. Og igjen, her, altså, jeg markerer jo nå ikke overskriften, og det jo fordi at kundenummer, det skal jeg bruke i nedtrekksliste her. Her skal jeg lage en nedtrekksliste hvor jeg skal kunne hente frem kundenummerne. Da skal ikke kundenummer være det første alternativet, så her vil jeg ikke ha med noen overskrifter. Hele kundelista mi, den skal bli kundeliste.
Og igjen, det her skal brukes i fin rad. Jeg skal kunne slå opp kundenummer 101 og finne ut at det Per og det gruppe 1. Det betyr at disse overskriftene her, de skal altså ikke markeres. Det som de ekte overskriftene mine, det jo egentlig kundenummerne. Så jeg markerer hele dette området, men kundenummer, kunde og gruppe, irrelevant, trenger jeg ikke å ha med. Vi gjør akkurat det samme på vareliste, markerer varenummerne, kaller det for varenummer. Og igjen, det skal bli nedtrekksliste i cellene her nede i bestillingsskjemaet. Jeg markerer hele varelista, hvor overskriftene mine nå, det jo varenummerne. Altså, jeg skal ikke ha med disse headingene i tabellen min. Vareliste, og det jo fordi at når jeg velger et varenummer her, så skal jeg slå opp varenummeret. Det altså dette som de ekte overskriftene i dette eksempelet. Mens vi så godt i gang, så ønsker jeg også at den cella her, den ønsker jeg at skal hete et eller annet kundenummer. For dette jo den aktivt valgte kunden. Det eneste at det ordet kundenummer, det har jeg allerede brukt her oppe. Her kalte jeg det for kundenummer. Så her, den burde jeg kanskje heller kalle noe sånn aktiv kunde, valgt kunde, eller bare kunde. Her jo det viktig at du bruker navn som du klarer å huske og kjenner igjen selv, men to områder kan ikke ha samme navn. Det blir nødvendigvis kluss. I tillegg, her på gruppe, denne cella kommer jeg også til å skulle bruke i en formel etterpå. Så jeg døper den til gruppe. Og som ikke de, hvor mange ble det? 1, 2, 3, 4, 5, 6 navngitte områder, som ikke det nok, så skal jeg ha med to navngitte verdier til. Og jeg skal ha med meg moms, som 25% per dag. Og jeg skal ha med denne rabatten. Og rabatten, den da på 20% hvis du får rabatt. Hvis du går ut i Norsk Næringsliv, og så hadde du gitt oppgaven til den gjengse 50-åringen, og sagt at i det arket her, så skal vi ha moms, og vi skal ha rabatt på 20%. Så vil de si at, ja, da trykker vi her, og så går vi et godt stykke til høyre. Og så går vi et godt stykke nedover, og så kommer vi for eksempel til celle BE70. Og her i BE70, det et kjempebra sted for å registrere 25%, som moms. Og så kan vi i BE71 legge inn 20%, og det rabatten vår. Kan til og med kalle den for moms, og den for rabatt. Kjempelurt. For da kan jeg jo bruke det inn i modellen min. Og det passer veldig fint at de ligger kjempelangt til høyre og kjempelangt ned, for der kommer jo ingen noen gang til å finne dem. Det jo dritkult når du da kommer som nyansatt og arver det arket etter at 50-åringen gikk av på AFP et par år etterpå. Og så sitter du og skal prøve å rekonstruere, og så ser du en formel som peker da til liksom BE70. Ok, BE70, hva det og hvorfor det? Og så må du prøve å finne igjen for å endre på det, for i løpet av den tid så jo... Da har vi hatt stortingsvalg også, og plutselig ikke bare kommunevalg, og da har momsen steget fra 25% til noe annet. Og du sitter da og blar deg bortover og prøver å finne denne BE70, som ikke så lett å finne. Det der, det en utrolig dårlig løsning. Fantastisk dårlig løsning. Det bare hver gang du møter på et eller annet Excel-ark hvor det ligger den type viktige variabler som liksom skjult langt pokkervoll borte i arket. Beklager, det en utrolig dårlig løsning. En litt mindre dårlig løsning, det hadde jo vært å ta seg et eget ark i det minste da. Og lage variablene sånn ryddig og sirlig på et eget separat ark. Men uansett, vi har en løsning som mye bedre, i hvert fall i tilfellet her. Det hvis du går opp på formler og her på navnebehandling. Og igjen, det her det ser litt annerledes ut for dere som har Mac, men jeg ganske sikker på at dere finner ut av det der. Dere skal altså inn på der hvor det navn. Dere har ikke noe sånn navnebehandling, men dere kan legge inn nytt navn, og det det jeg på jakt etter. Hvis jeg går inn her, så ser jeg jo alle de navngitte områdene jeg har. Igjen, alt det som begynner med forslag, det er det som da hører til forslagsarket. Men her ser jeg jo alle de navngitte områdene jeg har laget nå nettopp. I utgangspunktet så ser vi at alle navngitte områder her, de nettopp det. De refererer til et eller annet område, enten en celle eller en matrise. Men sånn trenger det ikke å være.
Hvis jeg går opp her og velger ny, så kan jeg si at jeg vil ha et nytt område, og det vil jeg skal hete MVA. Det skal bli momsen min. Men i stedet for å referere til en eller annen celle, så kan jeg rett og slett legge 0,25 som verdi. Momsen er jo 25%, altså 0,25 i Excel. Ok, og da har jeg også laget MVA som en navngitt variabel, en navngitt verdi. Den kommer til å fungere og operere akkurat på samme måte som at jeg kan referere til kunde og til gruppe og til disse andre navngitte områdene. Og hvis jeg i en celle skriver nå er lik MVA, så vil jeg få 0,25. Tar jeg et tall, tar jeg liksom og skriver er lik 100 ganger MVA, ja, da får jeg 100 ganger 0,25, og jeg står igjen med 25 i den cella. Tilsvarende så lager jeg en som heter rabatt. Den skal heller ikke referere til noe celle, den skal være 20%, altså 0,2. Og da ser jeg at jeg har en som heter MVA, jeg har en som heter rabatt. Og de refererer ikke til noe område, det er rene verdier. Det betyr jo selvfølgelig at hvis du skulle endre rabattsatsen, så må du inn i navnebehandling, og så må du redigere 0,2 til noe annet. Men stort sett så er det en ganske god løsning. For det første så er jo 99% av alle 50-åringer spilt ut av banen. De har ikke anledning til å gå inn og tukle med ditt ark, for de skjønner ikke hvor de finner den verdien her. Og det er på en ryddig og grei måte. Det er ikke noe som ligger langt til høyre og langt ned i arket, helt ut i tåka. Det ligger på et ryddig sted. Da har jeg klart å navngi alle de områdene jeg skal ha. Jeg kan starte med å gå på data og finne frem til... Nå ser vi, her har jeg laget Excel-en min bittelitt større, sånn at jeg skulle få plass til hele. Her har jeg da fått datavalidering som en sånn egen knapp her. Mistenker den ser sånn ut på deres maskiner også. Datavalidering, her skal jeg tillate en liste, og her er det kundenummerne som er gyldige. Merk at jeg må ha med det jeg liktegnet. Det kommer automatisk hvis jeg bruker F3 eller jeg drar over. Særlig dere da med eplemaskin, dere skriver du ofte inn på tastaturet i stedet. Da må du ha med det jeg liktegnet. Har du ikke med liktegnet, så vil jo nedtrekkslista di bare bestå av ordet kundenummer. Det vil du ikke ha. Det er jo området kundenummer du ønsker å referere til. Her kan jeg velge meg en kunde. Jeg skal finne ut hva den kunden heter. Det blir en fin rad. Jeg leter etter kunde. Jeg leter i kundeliste. Kolonneindeksen min, her er på jakt etter navn på kunde 1, 2. Kolonneindeks 2, søkeområde USAN. Her jeg ser, jeg kommer til å skulle dra den et hakk ned. Kunde, kundeliste er låst. 2 er jo nå også låst. Jeg ser at når jeg drar den ned, så skal den øke til 3. Ja vel, her kunne jeg ha startet med noen sånne radgreier, hvis jeg ville det, og få den til å gå av seg selv. Men det er klart, så lenge jeg bare skal ett tak ned, så er det også fullt mulig å endre det totalt til et tretall. Alt i alt så er det antagelig enda litt enklere enn å begynne med funksjonen rad i det tilfellet. Men igjen, begge deler virker jo. Og her velger jeg meg en annen kunde, så ser vi at nummer 2 det er Ola, og han er i kundegruppe 0. Så skal det være mulig å registrere et antall varer. Jeg kan legge inn det samme som det vi har i løsningsforslaget, men husk det skal være 142. Varenummer her, merk nå, jeg kan dra over alle de tre cellene på en gang. Der kan jeg velge meg datavalidering, tillate liste basert på varenummerne. Da ser vi at da fikk jeg altså lagt på samtlige av disse cellene, fikk samme datavalidering på en gang, ganske snedig. Så skal jeg finne ut, hva heter denne varen? Jo, den varen, det blir en fin rad, hvor jeg leter etter det som står i C15. Jeg leter oppe i varelista mi. Og så kommer en veldig viktig greie å merke seg, og som jeg kom på i sted at jeg egentlig glemte å presisere i sted, men det er egentlig lurere å presisere den her, for det er nå man virkelig ser eksempler på ordentlig. Kolonneindeks. Jeg er på jakt etter navn på vare. Og ja, navn på vare står her i kolonne F. Og så er jeg helt enig, F er den sjette bokstaven i alfabetet, men
Når vi teller kolonnindeks i fin rad, så teller jeg ikke fra og med A. Jeg teller ikke 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nei, vareliste starter i kolonne E. Det betyr at jeg teller 1, 2. Jeg altså fortsatt her i kolonnindeks 2. For selv om det F, så starter matrisen på E. Jeg teller ikke 6 fordi jeg kommet til F. Jeg teller 1, 2. Kolonnindeks 2. Den viktig. Hvorfor de nummerne og det antallet spesifikt? Det ikke spesifikt antall, det bare at jeg har valgt det samme som det som i løsningsforslaget. Søkeområdet usann. Da ser vi at jeg får det til å bli bord. Det bare for å svare på spørsmålet 1. Vi ser her, det altså 1, 4, 2. Og varenummerne som valgt her. Jeg bare velger det samme, slik at de av dere som følger forslaget kan få akkurat det samme svaret som det jeg holder på å bygge her. Det ikke mer spesifikt enn som så. Nå ønsker jeg selvfølgelig å bruke autofyll. Jeg ønsker å bruke autofyll nedover, og jeg ønsker å bruke... Hvis vi ikke skulle sjekke forslaget, hvordan kunne vi funnet det? Nei, det her et bestillingsskjema, så du får skrive inn hva du vil. Det jo ment å være dynamisk. Vil du ha 12 bord, så legger du inn tallet 12. Det her ikke... Her kan du putte inn hva du vil. Akkurat som at du kan få lov å velge hvilket kundenummer du vil om. Det ikke noe... Vi ikke låst til ditt antall. Det her det meningen at det skal være et bestillingsskjema på ordentlig. Bord. Jeg ønsker å bruke autofyll. Jeg ønsker å dra nedover. Og jeg ønsker å dra til høyre. Da kommer det en utfordring. C15, den skal følge meg nedover. Men når jeg drar til høyre, så skal jo C15 stå igjen i C. Det betyr jo at når jeg altså drar ned, så skal 15 bli til 16 til 17. Men når jeg drar til høyre, så skal ikke C bli til D. Ok, da var det disse dollartegnene da. Da må jeg altså sørge for at C låses, sånn at C ikke blir til D, men 15 må være relativ, slik at 15 blir til 16. Så da får jeg dollar $C15, slik at C står igjen, 15 blir til 16. I tillegg her nå, så ser vi også det at jeg har dette totallet mitt. Ja, det totallet, når jeg drar den til høyre, så skal jeg lete etter stykkprisen. Den står i den tredje kolonna. Ok, tredje kolonne. Det betyr at hvis jeg drar ett hakk til høyre, så ønsker jeg at den skal øke med 1. Hvordan kan jeg få til det? Og her det også bare for å presisere at når jeg drar den nedover, nei, da skal jeg jo fremdeles lete i den andre. Så det betyr altså at å trekke nedover skal ikke påvirke det totallet. Der når jeg drar til høyre, jeg skal få totalt til å bli til 3. Ok, det da rad eller kolonne som kommer til å gjøre en endring når jeg drar mot høyre? Ja, her står jeg jo på rad 15. Det betyr at hvis jeg bruker funksjonen rad her og drar mot høyre, så kommer jeg til å bestå på den samme raden. Det gir ingen endring. Jeg ønsker jo å bytte ut det totalet her med funksjonen kolonne. Hvis jeg putter inn funksjonen kolonne her, og så husker vi at jeg jo på jakt etter da en kolonne som gir meg et totall tilbake. Jeg kan godt bruke funksjonen jeg viser her nå, bare så vi enige om hva vi ser på. Så ser vi at hvis jeg setter inn bare kolonne, så får jeg et firetall. Jeg står på kolonne D, jeg får et firetall. Vi enige om her at jeg på jakt etter navn på vare, jeg på jakt etter kolonneindeks 2. Jeg kunne altså enten ha sagt minus 2, da får jeg det til å bli et totall. Eller jeg kan putte inn for eksempel referanse til B15. Og igjen, hvorfor B15? Nei, det kan være hva som helst så lenge det på kolonne B. Kolonne B den andre kolonna. Jeg må referere til en annen på kolonne B. Men så lenge jeg refererer til B et eller annet, så får jeg et totall. Grunnen til at jeg velger 15, det fordi jeg står på rad 15. Og da det veldig praktisk å velge den samme raden som der du står. Og det fordi at hvis jeg plutselig skulle ha funnet på å dra dette oppover, det jo ikke relevant i eksempelet her,
men skulle jeg ha brukt autofill oppover, og jeg hadde referert til B1, så hadde jeg fått en feilmelding. Så det veldig greit her å referere da til B15. B fordi at det totallet jeg vil ha, 15 fordi jeg står på rad 15 fra før av. Og så kommer jo trikset. Når jeg nå drar den ett takt til høyre, så ser vi altså at C15-referansen står igjen på C15, mens kolonna har økt fra kolonne B15 til kolonne C15, som altså gir meg et tretall, som gjør at jeg henter den tredje kolonna her. Det betyr at denne formelen, den kan jeg dra til høyre, og jeg kan dra den ned. Og så er jeg helt enig, det liksom ikke sånn kjempekult her, for jeg har to kolonner, og jeg har tre rader. Men du kunne jo sett for deg et eksempel her, hvor varelista ikke bare har navn på vare og pris, men her så kunne det altså vært fysiske mål. Det kunne vært en kolonne for høyde, en for bredde, en for dybde, en for vekt, en for hylle, en for farge, en for all verdens mulige verdier som kunne være innbakt. Ja, du kan jo metadata på en vare. Du kan jo ha et titals, tyvetals, hundretals ulike opplysninger om en vare. Den formelen jeg har laget her, den kan jeg egentlig dra uendelig bortover og uendelig nedover. Det begrenses bare av at liksom, regnearket slutter på så og så mange kolonner til høyre og så mange rader nedover. Så den løsningen her, den er helt universal. Den vil jeg alltid bare kunne dra til høyre så langt jeg vil, og nedover så langt jeg vil. Den funker. Selv om jeg helt enig, det ser ikke så kult ut å bruke så masse tid på 2x3 i matrisen her, men det prinsippet vi skal frem til. Så kommer jeg til det som vanskelig, og dette her helt klart det vi typisk sier at så vanskelig som det som kommer nå, det omtrent så vanskelig som du kan forvente at det vanskeligste på eksamen som regel ser ut. Ikke dermed sagt at det dette dere får utlevert. Det alltid noen som sutrer etterpå og mener at oppgaven på eksamen var enda litt vanskeligere, og noen mener at den var litt lettere. Men det omtrent her hvor landet ligger. Her skal jeg lage en rabatt. Rabatten den slik at dersom kunden som står på bestillingsskjema i kundegruppe 1, og samtidig at varen som bestilles, sånn som her, så det jo varenummer 1002, der det et kryss. Ja, hvis faktisk Per, som i kundegruppe 1, bestiller stol, hvor det et kryss på rabatt, ja, da skal han faktisk få rabatt. Det ikke slik at alle kunder får rabatt så fort det krysset av. Altså, Per vil ikke få rabatt på bord, for det ikke krysset her. Det holder ikke at han i kundegruppe 1. Det heller ikke slik at alle kunder, Ola, vil ikke få rabatt på stol, bare fordi det et kryss der. Nei, begge deler må være tilfelle. Det holder ikke at enten kundegruppe 1 eller rabatt, begge deler må være tilfelle. Ok, vi lager formelen, og i utgangspunktet her, igjen, tunga rett i munnen, hva det jeg først må få kontroll på? Jo, her det en viss som ytterst, for det to ulike muligheter. Enten så skal du få rabatt, og den i så fall da gitt ved stykkpris ganger rabatt. Og rabatt, det var jo den navngitte variabelen vi la inn i sted, da vi var inne på navnbehandling, og så skrev vi rabatt, og sa den var 0,2. Her så ser vi stykkpris ganger rabatt. Ja, det vil jeg gi meg 540 kroner i stykkrabatt. Her kunne sikkert markedsavdelingen kanskje sagt at oi, men gang opp det med antall i tillegg. Ja. Skulle du ha 10 stykker, så hadde du fått 5400. Spiller ingen rolle. Du må bare ha kontroll selv på hva du gjør. I mitt eksempel, jeg ganger ikke opp med antallet. Det betyr altså at jeg kommer til å lage en stykkrabatt. Usann, her det veldig fristende å skrive anførsel for å få en tom celle. Markedsavdelingen igjen, de hadde sikkert elsket at det kom en tom celle her, for de syntes det så veldig stygt ut med null. Kunden blir liksom påminnet at nei, du fikk ikke rabatt, null. Men sorry, vi kan ikke ha to anførselstegn her, fordi at dersom du ikke får rabatt, og vi da skal ta minus anførsel, det funker ikke. Så jeg må ha en null, og så må jeg heller finne en annen løsning på hvordan den nullverdien min kan maskeres og ikke gjøres så stygg og i øynefallende med en stor feit null. Så det de to utfallene. Enten så får du rabatt, som da gitt ved stykkprisen ganger 20%, eller du får null.
Så, hva spørsmålet? Hva den logiske prøven? Jo, her det altså to ting som må inntreffe. Og vi enige om at begge deler må inntreffe. Du må både være i kundegruppe 1, og det må være gitt en rabatt her oppe. Ok, det altså to ting som skal inntreffe. Begge må være på plass. Det en og. Den første logiske prøven min, den fryktelig grei, og det jo fordi at her har jeg allerede hentet ut hvilken kundegruppe kunden i. Så her står det jo kundegruppe, den heter til og med gruppe, jeg kan si stemmer at gruppe lik 1. For hvis kunden i kundegruppe 1, tommel opp, da det potensialet for å få rabatt. Og det var jo kjempesmart at jeg tok med meg det ett-tallet og la der, fordi så fort du har valgt et kundenummer, så vet jeg jo entydig hvilken gruppe den valgte kunden i. Det neste jeg på jakt etter, skal vi se, jeg må bare legge den litt ut sånn da, så vi klarer å alle ser alt fremdeles sånn nesten der ja, selv om det kom litt utenfor, jeg ser den. Logisk 2. Her lurer jeg på, stemmer det nå, og her jeg på bord, jeg lurer på, stemmer det at det et kryss i den cella der? Den lurer jeg på om det et kryss i. Men her vi enige at H3 lik X, oi, særlig hvis jeg klarer å få anførselstegn nå, H3 lik X, det funker jo ikke helt. Her vi tilbake på den sjåføroppgaven, at så fort jeg da velger et annet varenummer enn 1001 her, så det jo ikke lenger H3 jeg leter i. Den H3, den må jeg bytte ut med et eller annet som litt mer fleksibelt. Jeg må kunne sjekke opp hvilket varenummer det så må jeg opp i varelista og sjekke den fjerde kolonna, og der må jeg se om det et kryss. Sånn Captain Hindsight, det jo av alle superheltene, alle vet at det kaptein Etterpåklok, han den definitivt sterkeste. Og han hadde jo virkelig kunnet skinne her i dag. Det dødssmarte her, det hadde selvfølgelig vært å hente ut, vi hentet ut navn på vare, vi hentet ut stykkpris. Tenk om vi hadde liksom utvidet bestillingsskjema med en kolonne. Jeg lagde jo til og med formen sånn at jeg bare kunne dra den til høyre. Hadde jeg her åpnet opp for å ta med det krysset, ja eller nei, liksom krysset ned hit i den kolonna da som kunne vært imellom her, så kunne jeg bare spurt stemmer at selv at i venstre for meg et kryss. Det hadde vært kjempesmart. Da hadde jeg jo entydig visst om det var rabatt eller ikke. Så smart var jeg ikke. Derav strafferunden. Og det jo nå at min logisk nummer 2 her, så hvis jeg drar den dit så ser jeg litt mer. Min logisk nummer 2, ja, her det bare opp og bygge videre. Det blir en fin rad. Det jeg leter etter i fin raden min, jo, jeg lurer jo på hvilket varenummer det du har valgt. Matrisen min, det vareliste. Kolonnindeksen min, og igjen, jeg teller da ikke, altså jeg skal til H, men jeg teller ikke opp til 8, jeg teller 1, 2, 3, 4. Jeg får altså kolonneindeks 4. Søkeområdet, usann, og så jeg ikke ferdig. Igjen, vi ser her at den her kommer nå til å returnere 0, som tom. Det vil sant nok ikke gi en feilmelding, men hadde jeg fått en X, så hadde de gitt en feilmelding. Fordi X ikke et gyldig svar på en logisk prøve. Og her må jeg igjen da liksom vite hvor skal jeg klikke nå. Jo, nå må jeg klikke på og. Her går jeg tilbake og ser da at det logisk 1, det gruppelik 1. Logisk 2, det kommer den, her kommer fin raden min. Og så må jeg jo nok en gang spørre det samme spørsmålet. Stemmer det at den lik X? Det det jeg lurer på. Returnerer den fin raden der et kryss. Og da ser vi jo til slutt hele vissetningen min. Jeg starter altså med en viss og det jeg lurer på stemmer det at kunden i kundegruppe 1? Og så lurer jeg på, stemmer det at den valgte varen har krysset av for en X der oppe? Begge deler må være sant. Her så ser vi jo kundegruppe i kundegruppe 1, men det ikke krysset av for rabatt, så dette blir usant. Så hele vissen min ser usann, og jeg får ikke rabatt. Ok, men hvis jeg krysser av for en X der, da vil jeg plutselig få sann på begge to. Da ser vi at jeg får sann tilbake til vissetningen, og da får jeg 540 kroner i rabatt. Så ønsket jeg jo ikke at det skulle stå en null, jeg ønsket jo at det heller skulle være en sånn strek, kanskje, sånn som vi har i bildet i oppgaveteksten. Her kan jeg jo for eksempel si at dette skal være penger, og så tar jeg bort decimalene, og da står det bare kronestrek. Her det andre triks du også kan gjøre i betinget formatering, som vi skal lære senere.
hvor vi da også kunne ha maskert ut helt verdien null, sånn at ikke du hadde sett noe som helst. Jeg ønsker å bruke autofyll nedover, da må jeg dobbeltsjekke hva det jeg skal låse av. Vi ser her at jeg refererer til gruppe, den jo låst. C15, når jeg trekker den ned, så skal jo den følge meg ned ditt og ditt, helt klart. Her er det ikke aktuelt å trekke til høyre, jeg skal bare trekke to hakk ned. E15 peker til stykkprisen, når jeg trekker ned, så skal stykkprisen følge meg ned. Rabatt, det jo sågar en sånn navngitt variabel, så den flytter seg i hvert fall ikke. Så her trekker to hakk ned, og jeg ser at stol, der får jeg faktisk rabatt. Det hele trikset. Så skal jeg regne totalen, og igjen da, som jeg så vidt nevnte i sted, her har jeg laget stykk rabatt. Ja, jeg kunne helt klart ha lagt inn i rabatten at jeg også skulle ha ganget opp med antallet. Det hadde jo her da, ikke sant, så hadde kunden sett at, oi, jeg fikk nesten en tusenlapp i rabatt, hadde sett, eller ikke nesten, over tusenlappen i rabatt, det hadde sett enda penere ut. Da måtte jeg bare huske til totalen at jeg skulle tatt antall ganger stykkpris minus rabatt. Jeg har laget stykkrabatt, så min formel nå, den vil jo heller da være antallet, skal jeg gange opp, og så drar jeg en parentes, så sier jeg stykkpris minus stykkrabatt. Bare klare å huske selv hva man har gjort, så er mye i boks. Autofyll nedover, mens jeg har de tre markert, så kan jeg trykke på autosummer, sånn at jeg får summert opp dette. Så sier jeg den summen, den skal jeg gange med MVA. Det jo dette navngitt området som jeg da hadde like 0,25. Og etter at jeg har fått disse to, så kan jeg kjøre summer på sum og moms, og jeg ender opp med 10.475. Og igjen, dette som sagt jo en modell. Her er det fullt mulig å endre på kunde. Du kan endre på antallet. Du kan endre på hvilken vare det faktisk snakk om. Og selvfølgelig, det jo også mulig å gå opp her og endre i kundelista. Plutselig så mener vi at Liv skulle være i kundegruppe 1. Hun forsvarer en lojalitetsbonus der, og plutselig så påvirker det også alle regnestykkene våre. Og det jo hele poenget i oppgaven. Men som sagt, det helt klart den formelen der som den tøffe, og den det veldig lurt å øve seg på. Jo mer man har dreist på den, jo enklere blir dette her utover høsten. Da det slik at i de neste to rundene av kurset, så skal vi flytte oss over til neste uke PowerPoint. Det betyr altså for de som kommer i morgen på datarommet, så det PowerPoint som gjelder, og uka etter det så det Word. Det gjør jo at vi får i praksis to uker med hvileskjær. Dersom du synes det vi har gjort hittil har gått fryktelig fort og vært veldig vanskelig, så har du to uker på å hente deg inn igjen i Excel. For det jo ikke til å komme unna at selv om både PowerPoint og Word utrolig lurt å få med seg, så ikke det like eksamensrelevant. Ja, vi hadde med i fjor, så tok vi med, hva da, 5-6-7 multiple choice spørsmål på PowerPoint og tilsvarende på Word. Det gikk legendarisk dårlig. Det var helt latterlig hvor mye ubrukelige svar som kom inn på PowerPoint og Word, så vi håper jo selvfølgelig at det skal bli noe bedre i år, men allikevel så det helt klart at det Excel som det definitivt viktigste i kurset. I PowerPoint så skal vi kikke på hvordan PowerPoint funker i seg selv, vi skal kikke på litt presentasjonsteknikk, altså luretriks. Når vi kommer til Word så vi veldig ensporet på hvordan man lager store dokumenter, hvordan bruke stiler, hvordan da kunne sette inn innholdsfortegnelser, topptekst, bunntekst, vi ser på samhandling, hvordan vi kan jobbe flere i en gruppe med Word-dokumenter. Det handler altså om hvordan lage gruppeprosjektoppgaver, bacheloroppgave, det det som tema i Word. Så bolk 4 og 5 absolutt nyttig å få med seg, men det kommer ikke til å på langt nær være like krevende som det vi har gjort hittil i bolk 2 og 3.
Bolk 2 og 3 særdeles tøffe, det vet vi. Men igjen, da det altså to uker med ikke pause, men det I hvert fall to uker med pause fra Excel. Slik at hvis du føler at det vi har gjort hittil har vært veldig vanskelig, så har du et par uker på deg til å prøve å få hodet over vannet. Bruk veldig gjerne disse studiedagstimene, det superlurt I så fall. Og det som I hvert fall viktig, det at når vi kommer tilbake til bolk 6 og utover, det å ha skjønt grunnprinsippet rundt viss og fin rad da, det veldig, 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 veldig lurt. Hvis du kan grunnprinsippet da, nei, du trenger ikke å ha stålkontroll på hele den suppa her. Det ikke det jeg sier, at du skal ha, liksom, du skal ikke kunne sette deg ned og skrive den på papir, det ikke det som meningen. Men hvis du kan grunnprinsippene I viss og I fin rad, så de tingene vi skal jobbe med utover høsten, de kommer til å fortone seg mye som varianter av repetisjon. Ja, hver uke så kommer vi til å putte viss og fin rad inn I nye kontekster og nye sammenhenger, men graden av repetisjon hele tiden der. Hvis du kommer tilbake til bolk nummer 6 og fortsatt ikke har fått dreisen på viss og fin rad sånn helt grunnleggende, da kommer resten av den høsten her til å være ganske kjasselig. Da liksom, da vil alt fortone seg som nytt hver eneste gang. Det blir ikke noe moro. Så gjør deg selv den tjenesten. Bruk de kommende to ukene bra. Prøv å få med deg både PowerPoint og Word. Og ikke minst, hent deg inn igjen I Excel dersom du føler at du ligger bakpå, særlig da med viss og fin rad, og dette med navngitte områder, dollartegn, de triksene vi har vært innom hittil. Men da tenker jeg vi takker for I dag, og så ses vi I morgen, de som kommer på datarommet, og eventuelt så ses vi torsdag morgen. I auditorium, eller vi ses igjen her på streamingkanalen vår neste tirsdag. Takk for I dag!